Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer Visjon Norge, som er 18 år I dag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Visjon Norge, som er Ja, og da, Inger, så må jo vi da gratulere egentlig alle som da har stått med I disse 18 årene. Ja, det jo bare, det jo fantastisk, for det jo ikke vår kanal. Nei. Nei, vi har bare fått være den som satte det hele I gang. Ja. Vi har bare følt etter deg, og så det mange andre som har følt etter deg, og så... Og så ble det Visjon Norge I 18 år. I 18 år. Ja, det jo helt fantastisk. Så det jo en hel hær som med på det. Det, det jo det. Flere hærer faktisk. Det mange hærer. Ja. Ja. Ikke legion 1000 eller 2000? Da det jo mange, da det jo mange hærer da. Det Halleluja. Amen. Gi deg selv en klapp til som på TV I dag. Og... Amen. Så vi så takknemlige til Gud for at vi feirer 18 år. Og det har vært mirakler, bønnesvar hele veien, så gratulerer til deg også som med I den store Visjon Norge-familien, ikke minst, og til da alle, hele staben I Visjon Norge, folk som har stått med I noen I alle år, og andre da I kortere tid, og da til også alle våre sendepartnere, som også har gjort at Visjon Norge da en 24-timers kanal, den ledende I Skandinavia. Så det bra. Da hører vi en sang fra Jostein Kirkenes og Co. Det lysner nå, ja det gryr av dag. Natten skygger flyr med raske vinger klar. Se dagen holder ut sitt lager. Seiersang Og min Jesus Han kommer snart Se slekt på slekt Har før vokst opp I trelle livets hår Og tomme vanen kommer Men nå viker mørket For Guds omme Og min Jesus Han kommer snart Og vi sier alt sammen Det som en storm I sur Går over skog og vann Når lyder over jord Med tusen stemmers klang Et kor som vårt håp Ja, vår kraft på seiersang Og Jesus, han kommer snart Fra døden vekkes Fler og fler Synd og mørke flyr For sannhet sterke For lysets seier Nå nær Og min Jesus Han kommer snart Åh, som en stormen sur Går over skog og vann Når lyder over jord Med tusen stemmers klang Et ord som vårt håp Vår sang på seiersang Og Jesus Han kommer Og hvem har gått spill på herre? Går over skog og vann Når lyder over jord Med tusen stemmers klang Et ord som vårt håp Ja, vår kraft på seiersang Og min Jesus, han kommer En gang til vi senges
stemmers klang. Et kor som vår på, ja vår kraft på seiersangen. Og min Jesus, han kommer snart. Amen! Halleluja! Ja, vi åpnet med den sangen der vi, fordi at vi begynte jo da Visjon Norge 24. mars. Og det er jo ikke da du skal begynne en TV-kanal, på våren. Det skal du jo gjøre på høsten, for det er jo da folk ser på TV. Men vi gjorde det motsatte, vi begynte på våren. Takk og lov. Og så har vi vært 24 timer i døgnet på lufta siden, Inger. Det er jo herlig. Det var helt fantastisk. Ja. Vi møter i hvert fall 6 ganger i uka. Direkte. Ja. Det er jo rett og slett vekkelsesmøter. Jeg tenkte på når vi var 14 år, så hadde vi han fra Toronto her. Ja. Og han sa at de hadde hatt møter nå i noen 20 år, vekkelsesmøte, hver dag i, var det 18 år eller 20 år, jeg husker ikke hvor mange år det er, men veldig lenge. Men så tenkte jeg, ja, men det har jo egentlig vi også. Ja. Og så tenker jeg, så har jeg tenkt liksom også, så har jeg sett du i USA, og du ser mennesker bli rørt på møter, og de løper til alter og gir penger, eller gir sko, eller gir hva de har. Og bli møtt av Gud. Og så tenker jeg, det er noe som skjer i Amerika, men det er ikke noe som skjer. Vi opplever det hele tiden. Hver dag så løper folk til alter og gir inn i Guds rike til, Norge, til Visjon Norge. Det er helt fantastisk. Jeg har lyst til å klappe igjen for alle der ute som elsker Jesus så mye. Og stå med for at Guds rike skal gå fremover. Altså, sitt der og gi deg selv en skikkelig klapp der ute. Tusen takk. Og alle arbeider, alle som er med, som ikke kan være med oss heller, ikke sant? Som sitter hjemme og egentlig tenkte, der vil jeg ha vært. Men sånn er det bare. Ja. Det får bli litt senere. Yes, og da skal vi bare ta et innslag her vi, med hva som har skjedd da i disse 18 årene. En liten oppsummering. Vær så god. Eget studio for anledningen. Et slags 18 års studio i det fri. Vi hadde jo holdt til nede i byen der, i Tolbogata, i mange år. Og så hadde vi sådd inn da til menighetslokalet både i Estland og Georgia for vårt eget bygg. Og så fikk vi kjøpt dette bygget her da i år 2001. Fikk vi kjøpt dette bygget. Så da flyttet vi Nødhjelpa og VBC, som vi heter, Visjon Bibelsenter. Og da hadde vi fått konsesjon på NRK 2 på lokal-TV. Så vi begynte å lage TV og sånn her, og så hadde vi nødhjelpslager i første etasje i dette bygget her. I 2003 så hadde vi jo da åpning her, og vi holdt jo på, vi hadde jo prøvesending fra 1. mars da. Og så inviterte vi jo da 100 gjester til åpninga. Hjertelig velkommen skal dere være her i Norge og utover i Skandinavia. Velkommen til dere i alle de tusen av hjem rundt omkring i Norges land, ifra Lindesnes til Nordkapp, ifra Trysil til Stad, som jeg pleier å si. Altså, jeg kjørte jo forbi dette bygget her hver eneste dag, og det hadde stått tomt i flere år, for her skulle det bygges boliger. Og da kjørte jeg inn her på plassen og tenkte at dette er et fint bygg, så jeg sa i Jesu Kristi navn, så løser jeg dette bygget ut nå. Jeg ringte eieren, Lars, fantastisk fyr, så sa jeg vi er på jakt etter noen TV-lokaler. Det er uaktuelt, det skal rives, så her skal det bygges boliger. Dette var jo i september 2003. Men du skal jo ikke gjøre det i morgen, sa jeg. Jeg kom og ser på det, så sier han, hei, du kan leie det et år. Ja vel, da gjør jeg det.
Så et år, det ble til mange år. Helt til 2019 så ble vi her. Altså, da var det jo da selvfølgelig noen judaser som da anmeldte oss til kommunen og sa at vi brukte dette til bolighus, noe vi ikke gjorde. Vi hadde jo nattevakter her og så videre. Og da fortalte vi kommunen at vi hadde TV-studioer her, kontor og så videre. Så kom teknisk etat tilbake og sa at vi drev ulovlig. Vi måtte flytte ut, ellers så fikk vi bøter på 7000 kroner i døgnet, for dette var regulert til bilindustri, noe som det ikke var. Og da måtte vi da selvfølgelig flytte ut, og så gikk jo alle politikerne inn da i Drammen for at vi skulle fortsette her. Men teknisk etat fant på tull, slik at vi måtte ha sprinkelanlegg og koste på dette flere millioner kroner. Så da valgte vi selge bygget og flytte herfra. Vi drev med misjon og nødhjelp, det har jeg holdt på med i over 40 år. Og TV hadde vi, radio hadde vi jo fra før, men det har da selvfølgelig vokst og utviklet seg med nye programkonsept og så videre. Så vi begynte jo her med 20 personer, cirka, når vi flyttet inn her. Og når vi flyttet herfra, så var det jo en 70 mennesker som var ansatt da i Visjon Norge. Ja, altså det er jo så mange, mange ting som vi har hatt her. Men fra åpningen 1. desember 2003, ikke sant, til ulike feiringer som vi hele tiden har hatt. Utrolig masse settinger. Forskjellige studio. Vi boltra jo oss her på 6000 kvadratmeter. Jeg kjøpte et bygg opp i Mjøndalen, som var et tidligere TV-bygg. Media- og industrisenter, som vi hadde webshoppen vår i, vi hadde brukt butikk i, og så videre. Så da klarte vi å flytte dit opp. Og der er vi nå. Jeg kjøpte jo dette bygget, og vi hadde det til webshop, vi hadde brukt butikk i første etasje her, og så videre. Men, og så tenkte jeg, nei, jeg selger dette bygget her, for det, vi har ikke bruk for det. Og det er klart at når vi ble kastet ut der nede på Pukerud, ja, men så sto dette bygget her, og det var regulert til media og industri. Og da kunne ikke de kaste oss ut herfra. Så det var jo da bare Herrens løsning. Det er jo lettere å lage TV i dag enn det var når vi begynte i 2003. Alt har jo blitt minimalisert når det gjelder TV-utstyr, teknikk og så videre. Så det er en voldsom utvikling på det. Dette er jo kommandosenteret vårt, og her utvikles nye apper, nye programkonsept, og ikke minst også på når det gjelder sosiale medier og det er en stor aktivitet med radiokanaler og masse andre ting. Dette stedet var jo da utpekt av Herren. Gud så jo hva som skulle skje i 2019, at vi skulle bli kastet ut derfra. Og det var jo også på en måte en ledelse at vi ble det. For da når koronaen kom, så var vi da inne på kafé på Travebanen, Travkroa.
og ikke har blitt hindret av å ha møter og sånne ting, nettopp fordi det har vært en kafé og ikke et forsamlingslokale som vi hadde der nede. Dette bygget er jo for lite, så her er det kommandosentralen. Administrasjonsbygget vårt som vi leier ligger noen kvartaler borte her, og så har vi jo da også syng med program og konferanser og sånn, da på det som er visjonskroa da, som vi sier, som ligger lenger nede i Drammen. Jo, vi har jo alltid hatt tro på et sted hvor vi kunne ha partnerpleie, hvor vi kunne samles. Vi har jo den store visjonen Norgefamilien som har vokst rundt over 10 000 mennesker. Og dette å da ha et sted som visjon Gjestegård, hvor vi også da har et bønnesenter. For bønn var jo og er viktig. Uten bønn så stopper Visjon Norge, pleier jeg å si. Det andre som vi har hatt her, det har jo vært bibelskole. Og Visjon Norge er jo, jeg pleier å si TV, er jo noe vi bruker for å formidle budskapet ut. Mens det vi er opptatt av, det er jo vekkelse og reformasjon, sånn sett. Og denne gjestegården er jo også da for gjester, partner og andre. Vi har konferanser og møter her oppe, ikke minst har vi også brukt av gjestegården til en del TV-produksjon når det gjelder barne-TV og Hurra meg rundt og andre ting. Så pluss at i stedet for å innkvartere folk da på et hotell nede i byen, så er dette også da en gjestegård, så vi har prøvd å bygge opp et miljø her oppe da. Vi har også Hallingskarve Høyfjellshotell, som vi har som også et senter. Det er lettere for folk å komme til et hotell enn til et kirkebygg. Og ha et alkoholfritt og kristen feriested, det opplever vi som da også viktig. Og også der kjører vi jo direkte sendinger ifra de lokalene der. Det viktigste, det er jo, som jeg har sagt, det er bønn, og bønnesenteret her bes det jo da hver dag. Så det er den viktige saken. Det andre, det er jo også at vi pleier da kontakten med da den store Visjon Norge-familien. Fordi at det er jo de som egentlig driver Visjon Norge økonomisk og også forbønnsmessig. Så det er jo viktige faktorer. Og så er det selvfølgelig det andre viktige, det er jo det som har med kallet vårt å gjøre. Det er jo ikke bare Norge, men det er jo et kall som jeg har utover i Europa, og da er jo da Moldova og Albania og Østeuropa en viktig faktor i dette kallet. Vi startet Visjon Norge, så bestemte vi oss for det at dette skal være en grasrotkanal, en tverrkirkelig TV-kanal, hvor hele den evangeliske kristenheten hadde mulighet til å lage programmer og sende via oss. Det har vært viktig helt fra begynnelsen av. Altså, jeg har jo hele tiden trodd på det at skal vi nå Europa, så må vi gjøre det på lokale språk, og med lokale folk. Det er jo mange engelskspråklige kristne TV-kanaler som også når Europa fra USA og andre steder, men de når ikke inn i den enkelte lands kultur og når da bare insiderne, som jeg sier. Det er derfor vi har Visjon Sverige, som stort sett er bare svenske på. Hvorfor det? Jo, fordi de kjenner kulturen, og de er en del av det. Ja, hallo, hallo. Hallo der. Nå har vi bedre kontakt. Jajamän, nå ringer vi på fast oppkoppling. Ja, da kan du få høre hva du har å berette. Så derfor tror jeg på det vi holder på med når det gjelder TV utover, også i Europa, sånn som i Moldova, så er det jo også
har vi jo inspirert til TV. Det samme holder vi på med Albania nå, for å nå da på en måte hele Balkan. Så vi bruker jo TV som et medium, men vi er ikke bare en TV-kanal. Men vi bruker de mediene vi kan for å nå ut med da evangeliet. Og da er det viktig at vi har med oss forskjellige kristne organisasjoner og menigheter. Jeg må jo gratulere egentlig alle partnerne våre, alles sendepartnerne og hele staben på Visjon Norge også, som har gjort da selvfølgelig dette mulig. Det hadde jo ikke gått uten liksom at jeg og Inger sto sammen som et team, og at vi har hatt da dyktige og trofaste medarbeidere hele tiden, som har gjort dette mulig. Dette er jo teamarbeid. Ja, da sier vi vel blåst. Nå går vi inn i det 19. året. Ja, hjertelig velkommen også til Kålsenteret. Det er jo også en viktig bit av TV Visjon Norge, hvor vi står i kamerabildet, og så har vi disse fantastiske telefonvaktene også, som er til stede for oss alle når vi trenger hjelp i forhold til bønnestøtte og så videre, og ikke minst til å ta imot de som vil gi en gave, eller bli en partner, eller være med på dette store innhøstningsarbeidet. Ja, det er så kjekt å få være med her også, og kjenne glede ved å stå sammen med dere der hjemme vatte på dette her. Så på denne 18-årsdagen så er vi intakt med alt det som vi pleier til vanlig, så vi ønsker bare å takke enhver giver her fra Kålsenteret. Og disse kveldene, vet dere, så dere er så aktive og engasjerende, og det er spennende, og vi springer mellom gaveløfter, og vi er ikke så profesjonelle alltid, men vi har liv, vi har action, og vi har Guds ånd med oss gjennom den hånd som du er med å bringe. Så tusen takk til dere. Mm. Og vi har Kålsenteret-vaktet i kveld, ja. Så sitter og venter på din telefon, så kjenner du glede ved å gi akkurat i dag på det, bursdagen, ja. På 18-årsdagen, så er det bare til å ringe 3221 1313. Og på selveste bursdagen så tar vi også imot bønnebegjær, så du kan snakke med telefonvaktene. Du kan også, hvis du vil, vipsa 221010 eller sende en sms, kode og visjon til 2210, så er du hjertelig velkommen til det. Vi gleder oss over 18 år. Og med dette så setter vi over til Jostein og bandet. Vær så god. Jeg kan aldri, aldri glemme da jeg fikk fred med Gud og ble klett i høytidsgrud som en Jesu Kristi brud. Da min sorte drakt ble ren i hans dyrebare blod, og han ga meg liv, ja, liv i overflod. Og vi synger at jeg er herlig løst og fri ifra lengter som en mann. Smale deg, selv om trengsler møter meg, løfte stjerne slukkende deg. For snart skal jeg få møte kongen, og jeg skal se ham som han er. Jeg skal lede fremme for ham, det storsne klær. Og vi sier at jeg er herlig løst og fri, ifra lenker som ei band. Andrer jeg i tåretal.
samme til jubelsang. Spill et pass! Hei, kjære venner i Norge. Det er følelser av på Visjon Norge. Ny bursdag, og jeg vil bare fra meg og Monica her i Sverige ønske grattis, grattis. Et fantastisk arbeid som har fortsatt å verke år efter år, vecka efter vecka, timme efter timme, 24 timmar i dygnet, så tickar TV i Norge. Og jeg tycker det er så härligt og så underbart. Och vi får också vara med på litet hörn och göra ett program varje vecka. Och mitt i coronatiden så har ju det här varit en jätteviktig del av kristenheten, att få sända ut kristen TV när folk har suttit instängda i sina dörrar. Men nu kommer det snart bättre tider, och vi ska kunna träffas mera. Och vi vill önska er från våra hjärtan glad, glad födelsedag och happy birthday till Jan Handvold och hela hans team där borta. Ni gör ett fantastiskt arbete, och det spelar över till Sverige också, och det är vi väldigt, väldigt glada för. Gud välsigna er och ha en underbar födelsedag. Ja, vi är så tacknämliga för alla dag som är med och bidrar, Inger, och så Carl Gustav Severin, som jo är ett väldigt inspirator när det gäller då mission, inte minst. Och det är ju härligt. Når vi ser tilbake på disse 18 årene, så har det jo vært en reise i tegn, under og mirakler. Ja, det har vært veldig fantastisk, og mange utfordringer. Ja, det er godt at vi ikke har noen problemer lenger, men vi har bare utfordringer. Ja, det sluttet jeg med. Det var noe som ble borte når jeg gifta meg med deg. Ja, da forsvant problemene mine. Etter det som bare alt var bare utfordringer, og det er mye lettere av utfordringer enn problemer også, det vil jeg bare si. Ja, men som vi sier, Inger, at det vi egentlig gjør, det er jo egentlig, vi holder jo på med det umulige. Altså, vi har ikke noen bakgrunn når det gjelder TV, vi har ikke noen bakgrunn når det gjelder film, vi har ikke noen bakgrunn i det hele tatt. Men vi har jo en bakgrunn da, men altså, vi har ikke totalt, det vi hadde tenkt det skulle bli. Nei. Så derfor er vi totalt avhengig av Gud hele tiden, ikke sant? Det er jo derfor vi roper og skriker så mye her på Visjon Norge og ber høye bønner. Fordi at ellers så blir vi kvært. Får du si det sånn? Man må få det ut, rett og slett. Ja. Rop til meg, står det, og jeg skal svare deg. Amen. Det står ikke visk til meg, nei, eller be stille inni deg, og jeg skal svare deg. Det står rop til meg, og jeg skal svare deg. Ja. Så det som sier at stille bønner, det er mer åndelig, det er ikke riktig. For hvis vi skal høre fra Herren, så må vi rope til ham. Det er jo bare i Vesteuropa at de ber stille bønner. Hvis du reiser rundt om i Korea, Afrika, Sør-Amerika, Mellom-Amerika rundt om, så er det jo veldig bønnebrus. Ja. Og som vi har sagt hele tiden, uten bønn så stopper Visjon Norge.
Det er garantert. Så ikke stopp å be der ute, du Nei. Som er der ute. Vi trenger din bønn mer enn noensinne. Nettopp. Og hver måned er jo da et mirakel for å nå budsjettene våre og få alle dette som vi holder på med i boks. Det er et mirakel. Vet du hva? Jeg tenker, kjære deg, ja, for man må gjøre det om igjen og om igjen og om igjen. Det er jo det samme igjen. Ikke sant? De samme regninger som skal betales, de samme utfordringer, de samme, og så må man ta noen steg i tro for å lage nye programmer, for å gjøre nye ting. Og så må man ha tro for det også. Ja. Og, du, i dag ble jeg så glad, Jan. Jeg må bare si det. Fordi at dette eselet dessverre som ble døde. Ja, det døde jo for oss. Ja, veldig trist, og jeg synes det er kjempetrist, og faktisk synes jeg det har vært så trist at jeg tenkte at jeg vet ikke om jeg orker å tanken på et nyttet. Og så jeg bare sagt til Gud, vet du hva, dette her må du ordne opp i. Og så ringer det en herlig vestlandsdame, vet du, til meg da. Og så sier jeg, du vet hva, jeg har tro jeg for det eselet, sier jeg. Det har jeg bedt om, og det har jeg tro for. For det står Jesus, og nå nærmer det seg påske og palmesøndag. Og da er det sånn at Jesus, han sa at de skulle finne et esel som stod bunnet. Ja. Og så når de tok det, så skulle de si, hvorfor skulle de gå og gå inn med? Jo, for Herren har bruk for det. Ja. Og det var det hun ber om. Så tenkte jeg, takk Gud at noen, når vi ikke har mer tro, så kommer noen andre tro for oss. Ja, det er fantastisk. Så ikke stopp å be for oss, det er veldig viktig. Takk og lov. Å ha tro. Så det er jo det som det er jo det, dette som er spennende å leve for Jesus, for det at det, du må jo dø hver dag, hver dag vi står opp, så må vi dø, altså dø fra oss selv, dø fra vår egen vilje, våre egne behov og så videre, for da å bare kaste oss på Jesus og si, Jesus, uten deg så går vi under, halleluja. Men jeg pleier å si det sånn at vi går jo ikke på vannet, men vi har gått på lufta. Halleluja. Så vi har i alle fall fått oppleve det. Amen. Og har vært på lufta nå i da 18 år. Så det er bare all ære til Jesus for det. Vi kan bare peke på ham når det gjelder dette, Inger. Og det er klart, jo bare Jesus. Ja, og det hadde selvfølgelig ikke gått uten deg da. Altså, uten deg og Jesus. Men noen må være villige til å gå. Ja, og selvfølgelig den staben vi har. Ja. Også at folk som har stått med oss hele tiden. Ja. Også at vi har positive venner som Finn, Jarl og Anita, Appeltun, Sele. Og, med tro. De har jo tro. De har jo også tro. De har gått på vannet før oss. Og andre medarbeidere. Amen. Men nå skal vi da få en hilsen her, eller vi skal ha en kavalkade til, hvordan det hele begynte. Så da skal vi kjøre det nå. Gate 44 i Oslo, så begynte vi i 2001, og vår kjære medarbeider Thomas Eriksen, som er lam fra liv og ned, hver eneste dag så kravlet han opp trappa her, inn i kontrollrommet, for da å sette på teipen, for å sende da på NRK 2 nettet fra 8 til 10 om morgenen. Dette holdt vi på med cirka 1,5 år, før vi da satt i gang da vår 24-timers... De første TV-programmene ble produsert fra flere små studioer i Oslo og Drammen, og sendt på NRK 2-nettet fra Tryvannsenderen. Situasjonen endret seg dramatisk da TV-Visjon Norge fikk konsesjon for en egen satellittkanal. Kontrakten med Telenor Satellite ble underskrevet i januar 2003 med representanter fra Oslo og London.
Behovet for større lokaler resulterte i at større deler av bygget på Gulskogen i Drammen ble benyttet. Etter en imponerende dugnadsinnsats var lokalene klare til oppstart den 24. mars 2003. Jeg hadde en utsøkt glede av å erklære TV Visjon Norge for åpnet. Fengselsprest Trygve Eriksen fra Ullersmo landsfengsel foretok den offisielle åpningen av TV Visjon Norge. Representanter fra forskjellige kristne miljøer, politikere og mediefolk deltok i feiringen og kanalens første direktesendte program. Bare lykke til og shalom, shalom. Shalom, shalom. Ja, du kan fortsatt se på oss. Du har nå vært vitne til den offisielle åpningen av TV Visjon Norge. Denne landsomfattende første kristne TV-kanalen, som en tverrkirkelig kanal. Og vi vil også da sende 24 timer i døgnet. Vårt programtilbud vil økes etter hvert som vi på lufta. Kanalen startet umiddelbart med 24 timers sendinger. Mange av programmene blir produsert av kanalen selv, men etter hvert har en rekke skandinaviske og utenlandske aktører kommet med programmer. Allerede etter et halvt års drift ble lokalene for små, og et nedlagt industribygg i nærheten viste seg å være ideelle for kanalens ekspansjon. Også her ble mye av byggearbeidet gjort på dugnad, og den 1. desember 2003 ble de nye lokalene tatt i bruk. Hjertelig velkommen skal du være til den første direktesendingen her fra det nye studio til TV Visjon Norge. Kanalen satser imidlertid videre, og i desember 2003 ankom TV-bussen, som blir et viktig verktøy for vår satsing i tiden som kommer. TV Visjon Norge arbeider kontinuerlig med å ekspandere. Etter at et unikt samarbeid... Ja, da vi tilbake her, Inger. Og da har vi jo sett en liten kavalkade av det som skjedde. Ja, det har vi. Og jeg må bare si det at det, altså, Thomas, han en helt. Her sitter Thomas Eriksen. Velkommen skal du være, Thomas. Tusen hjertelig. Ja, ja, du var med og offret deg når vi satt i gang. Og som vi så her, så er du jo lam fra livet og ned. Hvordan har du blitt det? Nei, jeg hadde en liten ulykke da, i 97, hvor jeg ramlet og brakk ryggen. Da. Jaha. Så det var litt uflaks, men det har ikke vært... Nei, jeg har det ikke så tungt, jeg altså. Nei. Jeg har det bra. Med Jesus? Ja, Jesus, ja. Takk og lov. Ja, med. Ja, hvordan møtte du Jesus, Thomas? Jo, jeg ble kjent med Edvard Young. Ja. Og så familien deres da, så de tok med meg på møte på Salem, og så kom det en bort til meg, sånn tilfeldigvis. Ja. Og spurte om jeg ville ta imot Jesus, og det måtte jeg prøve, så jo, det... Siden det har du vært frelst. Ja, takk og lov også. Bra. Ja. Ja, ja, vi hadde jo det behovet når vi fikk konsesjon da på NRK 2, og vi holdt det i Agathe Grøndals gate på Torshov. Det var faktisk i kommunistenes tidligere bokehandler oppe på, da, på Torshov, som vi hadde. Og da stilte du da opp for å sette i gang denne teipen. Ja. Ja, ja, og da tok du taxi opp. Ja, stemmer det. Ja. Og så fikk jeg hjelp opp noen trapper, og så hadde vi en rullestol i andre etasje, da, så det var bare å... Ja, det var ikke lett, men det gikk jo. Ja. Det var strev. Ja, slitsomt. Det var strev. Det var du ble sterk i armene. Ja, de sier jo det da, men... Men det var slit. Ja, det var litt pes, men det var moro likevel da. Ja, ja. Ja. Ja, men tusen takk altså, for det du bidro med den gangen. Vi var jo, det var jo Inger og meg, og så var det da, hvem andre var det? Du var spedalsk.
Ja, det var jeg. Det ja, var men det som... jo ennå. Ja, ja, men på en annen måte. ja. Men du var sped også, det var ikke så lett å finne noen til å jobbe Nei. For deg. Nei, det var... Det var, sånn, det var sånn det var. Ja, det sant, og ja. Det var jo derfor vi... Du var liksom ikke... Det var derfor vi prøvde å sikre til Amerika og flytte dit. Og det klart at når Gud talte meg om å sette i gang Visjon Norge, så sa jeg, Gud, kan ikke du finne noen som akseptert, som respektert, liksom, skal du bruke meg? Og da husker jeg jo det, at det var jo ingen som ville jobbe for oss. Jeg tilbydde en da jobb, og så sa jeg, du får en halv million i året, sa jeg, fordi at du kan jo, du som poteta. Men han ville ikke begynne å jobbe hos oss, fordi jeg var skilt. Kan du si. Så begynte han å jobbe da for en revisor etterpå, og han ble da skilt. Men etterpå så har jo da han ønsket å jobbe hos oss, men da har han ikke fått noe jobb. For å si det sånn. Så da måtte vi jo bruke det vi hadde, den andre, og han jobber jo så ennå, Johnny Strøm. Han, den ja. Eneste jobben han hadde var i Radio Rakel, som han hadde vært. Hekseradion. Ja, Hekseradion. Så han kom fra Hekseradion direkte til oss. Og det klart, i Agathe Grøndalsgate, der hadde vi da også en original type som hette Kent Parker, Parker Kent, fra Kalifornien. Og han var gift med meg fra Iran her i Norge, og var med i ungdom i oppdrag, og han ville ikke da jobbe for penger. Altså, han skulle bare jobbe i tro. Og han hadde jo vært med å utvikle da den første trådløse mobiltelefon. Så han var voldsomt intelligent. Så han koblet greier med hermetikkbokser, husker jeg, det de kjenner. Så koblet og ordnet han opp, liksom, så vi fikk da sendingene ut og greier. Og han skulle også da, i den tiden så var det jo ikke noe datalinjer. Dette var jo før datalinjene kom. Så før... da måtte vi jo ha opplinkstasjoner rundt omkring. Dette var vel før vår tid? Før Thomas og min sin tid? Ja, før Thomas. Ja. Og meg også. Ja, det var det. Ok. Dette var tilbake første gang du skulle lage TV, det. Ja. Ja. Og så husker jeg det at Parker, han skulle da... Og så da lage da en satellittmottager. Det var han liksom, han hadde kapasitet til å gjøre disse tingene her. Så mange forskjellige typer har vært med. Ja, ja. Så det var sånn det begynte. Og så takk vi Gud for vi har hatt medarbeidere som Leif Inge Sandnes. Han har jo stått med oss i alle år. Og Marianne. Og Marianne. Så det er jo herlig, og det er klart vi skal komme tilbake til det også. Og det er klart at når vi sa at vi skulle starte en 24-timers TV-kanal, jeg husker jo Per Ivar Vinnes var jo med da, og vi var da borte på den store Religious Broadcasters nettverk i da USA. Og der traff vi da to mediefolk. Han ene er død nå, han var jo professor i media i Gimlekollen. Og han andre, han hadde en fremtredende rolle også i kristenheten, og de spurte, ja, Hanvald, vi har hørt at du skal starte satellitt-TV nå. Så sa jeg, ja, det stemmer det. Ja, hvor stort er budsjettet deres på? Ja, vi går for 10 millioner kroner, sier jeg, første året. Du kan jo ikke mene det, Hanvold, så. For det at vi har jo vært på lufta i mange år, og vi har ikke engang det budsjettet. Ja, men det kan jo ikke jeg noe for, sier jeg. At dere ikke har tro, ikke sant? Så de dro på smilebåndet da. Men takk og lov, så vi er så takknemlige da at det var noen som trodde på oss. Blant annet da Donald Bergagård, som da var forstander i Maranata. Så da han slapp meg til da. Og vi fortalte om det at vi skulle starte da opp denne kanalen, og da dro jo folk liksom på smilebåndet og sier liksom, ja, han går nok konkurs snart. Men vi sitter og ler da, etter da 18 år, så sitter vi og ler, og så
gir vi Jesus all ære, og så ser vi at alle disse negative tingene, de har slått feil. Men det er jo bare en kjensgjerning, Inger, at det er klart hvis kristenheten i 2002 hadde satt seg ned og sagt at nå skal vi starte en 24-timers kristen TV-kanal. Hvem skal lede den? Jeg garanterte at mitt navn hadde ikke vært på den blokka der. Garantert. Og hvis da noen av disse folka hadde nevnt mitt navn, så hadde de liksom ristet på, er det spøker der nå? Liksom, du kan ikke regne med at. Men jeg tror ikke disiplenes navn hadde stått på lista til noen heller. Nei. Så det er derfor jeg sier at, ok, vi var nødt til å, altså du har et kall, det brenner. Og det er klart, jeg prøvde jo å få andre til å starte TV, 24-timers TV-kanal. Men det var ingen som gjorde det, og da sa jo da Øyvind Rygg, som jobbet sammen med oss da, så sier han at ja, jeg kjenner bare en som er gær nok i Norge til å starte en 24-timers TV-kanal, og det er deg. Og det er klart, det var jo annerledes i 2003. Da var jo det en sensasjon å starte en TV-kanal, og de ville jo ha pressekonferanse på det, Telenor, at det ble en kanal startet, og jeg sa nei, dette skal grassrota og jungeltelegrafen skal formidle det. For jeg visste det at hvis media fikk tak i det, så ville de slakta det på da forhånd. Så det er jo storyen. Og da var det jo bare å lyde, liksom kalle. Men så fikk du sånne kjekke folk som ja. Thomas og som, meg ja. Rundt da. Ja. Og så fikk du den ene etter den andre, fantastisk. Og så plutselig så sitter vi her. Det er fantastisk. Er ikke det gøy, Thomas? Ja. Jo, det er kjempegøy. Og det er godt å se dere igjen da, her foran meg. Hvordan visste du at den slitet som du, ikke sant, altså opp og ned de trappene, hvor du brukte armene og kava deg for å sette på den til å få det på lokalet, at det var begynnelsen til en kanal som bare går over hele Norge og ut over hele Norge i 18 år videre? Det er fantastisk å ha deg her, Thomas. Det var så godt å se deg. Jo, like måte, like måte. Tusen takk at du kom. Jo, bare hyggelig, Jan. Du er en helt. Takk for det. Du er en helt. Du er en av heltene til Visjon Norge. Gi Thomas en herlig, herlig klapp. Amen. Da går vi videre i programmet her. Ja, da er vi på Kålsenteret, og vi vil bare takke alle som er med i kveld. Og kanskje du, Miriam, ringer i begeistring igjen for alle som gir i kveld. Ja, gjør det. Så bra, altså. Så vi vil bare takke. Ja. Og takke og takke, for vi takker deg som har gitt på Vipps til nå, og vi takker deg som har gitt og gir fortsatt på SMS, og på telefonene. Ja. Så det er veldig bra. Ja, så vi takker Gud, og vi takker dere der hjemme, vet du, at dere står med. Så fortsatt så er vi her for Kålsenter, og vi tar imot både gave, fødselsdagsgave, hvis du har lyst til å være med i kveld, og så tar vi selvfølgelig imot bønnebegjær, eller du vil bli en partner, så blir det ekstra ring for deg, men det bestemmer du selv. Men i alle fall, du er velkommen i dette festelaget i kveld, og det er du, i tillegg til Jesus, som skal ha æren, for det er du og dere som er med og bidrar økonomisk. Innsamling etter innsamling, kveld etter kveld på Kålsenteret, i prosjekt etter prosjekt. Så tusen, tusen hjertelig takk til dere. Så kan ikke du, Miriam, bare minne om nummeren før vi går videre? Ja, det sitter jo flere hyggelige telefonvakter som ønsker å ta imot din telefon. Ja. Og da er bare til å ringe 3221 1313, så får du snakke med en herlig telefonvakt. Eller du kan sende på SMS, og da skriver du visjon først, og mellomrom, navn, adresse, og så beløp. Eller du kan bruke Vipsen da, 22 10 10, vet du. Ja, så det er veldig, veldig bra. Så vi er her for hverandre, sant? Vi må stå sammen og hjelpe hverandre i denne tid, og vi er så takknemlige for at vi kan være et talerør for Jesus nettopp i disse dagene. Være et lys, ja, og et salt. Kommer med formaning, kommer med oppmuntring,
komme med trøst og stå på for at Guds rike skal ha framgang. Så dere er fenomenale, dere er supre. Der finnes ikke superlative nok for å dekke den oppgaven og den tjenesten som dere er med i når det gjelder giversiden. Så igjen, tusen takk for alle som gir på Vipps i kveld. Tusen takk for alle som gir på SMS i kveld. Og dere som ringer til telefonvaktene som er i Mjøndalen. Ja, tusen hjertelig takk for at dere er med på denne dugnaden her og driver denne kanalen her. Hjertelig, hjertelig takk. Så vi venter litt til før de er klar med sang der oppe. De er klar, ja. Da setter vi over til Jostein og gjengen igjen. Vær så god. I long to be in his possession. Oh, he is my everything. I remember my days of darkness, without sunshine or a sight to lead away. Then a whisper of his voice softly calling to his arm of my maker to stay. The lightning and thunder, after the last bell has rung, I want to bow down before him and hear him say, well done. Jag heter Donald Bergagård och vill vara med och gratulera Vision Norge till 18 års verksamhet. Jag vill gratulera Jan och Inger också som tog initiativet. Det ingen kyrka kunde göra eller ville göra, inget kyrkosamfund. Det gjorde Jan, för detta gatugött i Drammen. Han vågade ta steget i tro och starta en kanal. Och Gud har varit med. Många har varit emot, men många har varit med. Och jag tror de flesta har varit med. Och det har också resultatet visat sig. Därför att man har lyckats att nå ut med ett klart och tydligt evangelium. Rakt ut till människorna i deras hem och var de nu har befunnit sig. Och det är stort, det är det största. Det finns ingen kanal som är fullkomlig, men en ofullkomlig kanal kan vara med och ge ett fullkomligt budskap. Och det har Vision Norge lyckats med. Och därför vill jag också gratulera alla duktiga programledare, alla de som har svarat i telefon på callcenter. Och inte minst alla dessa människor som har varit med och bett och offrat
och som är med och beder och offrar och stöttar den här kanalen. Jag har också haft glädjen att få göra en hel del program genom åren och var ju också med faktiskt när invigningen skedde för 18 år sedan. Och det är gripande att se vad som har skett under alla dessa år, trots allt motstånd. Är Gud för oss, vem kan då vara emot oss? Och därför vill jag önska kanalen god fortsättning och att Guds ord ska få fortsatt framgång. Och att många människor ska finna vägen till det eviga livet. Och att många ska bli välsignade och glada, tröstade och uppmuntrade. God fortsättning, Vision Norge. Gratulerer med 18 år. Nå, kjære publikum, kjære Vision Norge. Dere har sett meg imitere Elvis, men nå, altså vrenge litt på leppet av og til sånn, og litt sånn rock and roll. Men nå skal jeg imitere en helt annen person, i hvert fall med stemmen, nemlig Louis Armstrong, og da må jeg bare skru om stemmen i grunn av her. Og så vil jeg ære Gud med sangen. Hør på den. I see trees of green, red roses too. I see the blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful God. Thank you, Jesus. I see skies of blue, clouds are white, dim bright blessed days, dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful God. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They'll never know I'm waiting for. And I'm thinking to myself, what a wonderful God. Yes, I think to myself, what a wonderful God. We love you so much. We just want to say congratulations on another year of great ministry, touching lives and preaching the gospel. We're so thankful that you are our friends. We love you so much and we miss you. We so miss you. Jan and Inger and kids, I can't hardly even begin to tell you the appreciation that I have for our 35-year friendship. Jan, we go back 35 years, and it's amazing, absolutely amazing what the Lord has done over those years. And what a great friendship we've had, what a great partnership in the gospel we've had. Thank you. Thank you for being strong. Thank you for continuing to be strong. Thank you for being a strong team, you guys. And kids, we look forward to seeing what your roles are going to be in the ministry as well. We, the Petersons and your Minnesota family, miss you so much. Actually, it's even over 35 years. Yeah. I've been around 34 years. Yeah, that's right. Guys, we love you, Jan and Inger. Thank you for being our friends. It is a divine connection that we greatly value and appreciate. We love you all. Love you guys.
Have a great celebration. Ja, det er jo så herlig med venner. Ja, det er fantastisk. Det så veldig herlig ut der de var. Alle tenkte bare, å, det så ut som drømmestedet. De drar av og til Mexico. Så da var det fint å få et sånt bilde av det i det fortsatt snøfylte Drammen. Og så er vi så takknemlige for da Finjale og Anita her. Og takk for det vennskapet som, og partnerskapet som vi har hatt i alle disse årene, Finjale. Så når jeg ringte deg og sa at vi skulle starte en TV-kanal, så var du den eneste egentlig journalisten som var positiv til det. For å si det sånn, og da sa du, selvfølgelig, jeg kommer over fjellet. Dette er jo en kirkehistorisk begivenhet, sa du. Så tusen, tusen takk for din positive holdning. Jeg pleier jo å si det at den mest positive personen jeg kjenner er Finjale. Altså, han er bare superpositiv i alle ting, for å si det sånn. Og takk også til deg, Anita. Ja, for takk og lov. Så tusen, tusen takk. Og også dette at Norge i dag har, at dere har lagd da programmer, Forum i dag, og også nå Bergen Alive også. Fantastisk, altså. Og vi har jo grunn til å takke igjen da, fordi at for det første så kan vi takke på vegne av land og folk at vi har en kristen TV-kanal, at vi har et alternativ. Og i disse dager så får jeg faktisk stadig telefoner fra folk som føler seg veldig ensom, fordi at så masse er stengt ned, og kirke og bedehus og alt mulig er stengt ned. Og der behøver ikke vi diskutere, men de takker for det at det finnes en Visjon Norge. De er så glad for det, og de takker da meg og Finjale for at vi har Forum i dag, og det kan vi takke dere for at vi har, sant? Så dette, takk at vi har fått lov til å lage Forum i dag og få møtt folk på den måten. Og de takker for Bergen Live Bergen når de ringer til meg da. Men egentlig så er det at det finnes at Guds ord blir forkynt inn i deres stove. Det er de mer takknemlige for nå enn de var for 18 år siden. Det er jeg helt sikker på. Ja, det er sant. For nå trenger man jo det. Virkelig. Ja, man trenger det alltid, og man har alltid trengt det. Og jeg husker godt når Finjale reiste og var med. Jeg var på Stortinget da, og jeg var ikke med den dagen når dere åpnet. Men jeg husker at han sa at det er bra at dette her skjer, fordi at dette skulle skjedd for lenge siden også, og nå er det endelig noen som klarer å gjøre det, som egentlig han også hadde hatt som kall. Men vet du, jeg tror det er helt riktig det som Rygg sa, at jeg tror Gud kanskje har kalt både på den ene og den andre for å starte en TV-kanal i Norge, som en kristen TV-kanal. Og de fleste har takket nei, for de kan legge sammen 1+1, og det blir aldri, i alle fall ikke 4 som de trengte, eller 10 millioner. Det har vært mye mindre, og så sa de, nei takk, dette går ikke, dette går konkurs. Jeg er jo den typen, sant? Så dette går konkurs. Jeg sa jo det til han, og han begynte Norge i dag. Og det var sant. Ja. Altså, hvis du kan rekne, så ble det konkurs. Men hvis du rekner med Gud, så går det bra likevel, og da er dere klart. Ja. Ja, men det er helt sant, Jan. Det var underfullt å være med der for 18 år siden. Og jeg kan ikke huske alle detaljer. Jeg tror jeg bare ble bortrykket, og så kom jeg dit. Og når jeg så hva dere holdt på med, så ble jeg mer henrykt enn bortrykt. Og når jeg er her i dag, så er ikke det svekket. Og vi har tatt med en liten hilsen. For det du sier om samarbeid i Kristen-Norge, det er veldig viktig. Og noen må jo begynne med det. Og vi fikk lov å begynne med det. Og det har jo hele tiden vært sånn i den åndskapen vi står i et samfunn der avkristningskrefter river og sliter, at hvis ikke vi henger sammen, så blir vi hengt en for en. Så jeg satset på å henge sammen med alle som ville henge sammen med oss. Og du var en av de som gjorde dette aller hyggeligst.
Så vi har skrevet det, gratulerer med 18-årsdagen. Vi vet dere går for 120, altså år, for de som ikke er informert i levealder og TV-alder. Uansett vil hvert år dere går på lufta være til velsignelse for folk og land. Vi takker Gud for dere daglig, og så hilsen hele Norge i dag, familien. Til deg og Inge, og hele Visjon Norge-familien. Tusen takk. For sammen så representerer vi et medieutslag i Norge som er veldig stort. Mm. Altså når vi bruker Norge i dag, og når vi bruker alle våre lesere, og vi bruker Visjon Norge med alle sine fantastisk mange seere, som kan gå opp i 100 000 på de beste dager, så har vi jo en veldig stor menighet. Vi ser faktisk da, når vi samler det sånn, med samme budskap, så er vi kanskje den største menigheten i Norge. Mm. Og jeg har prekt i domkirken i Bergen, og jeg har prekt i domkirken andre steder i landet. Men om vi legger sammen masse prekener i våre kirker, så er det viktig at vi har en TV-outlet, fordi at vi der når like mange som masse av disse kirkene til sammen. Med evangeliet, som er det viktigste, og med forbønn for syke, og for... Dere har jo et fantastisk bønn alltid. Jeg kunne bare fortsette å ramse opp. Det er helt unik. Så selv om vi er litt spedalske, altså, grunnen til at jeg sa ja den gangen, det var at jeg var litt spedalsk. Og så tenkte jeg at du var litt spedalsk. Og da er vi jo sammen. Og da føler vi oss ikke spedalske i det hele tatt. Spesielt ikke med så mye mediemakt. Så det var fantastisk. De spedalske, de redda jo Israel. I Bibelstid, Samaria. De holdt jo på å dø av sult. De spiste jo til og med barna sine. Så sultne var de. Så var det de fire spedalske som sa at vi vil ikke sitte her, for da dør vi. Så om vi dør, så kan vi like godt gå til Fines leir og se om det er noe mat å få der. Og da sprang de. Og da sprang de, og da brukte Gud det. Mm. Så det hørtes ut som en hel hær, og det var filistyrerne forsvant. Ja. Og vi trenger jo enda mer nå enn noensinne vekkelse og reformasjon i Norge. Mm. Og vi kan ikke gjøre det. Jeg synes det er så fint når du og Inger sier at det er Jesus som har gjort det. Mm. Det minner meg om det dypeste sannhet. Jeg kan ingenting gjøre, Anita kan ingenting gjøre. Men som vi hørte Elvis synge her til oss, han som er konge, han kan gjøre det. Og så den vekkelse vi har ute i verden, som går fra kontinent til kontinent, der er 1 milliard sjeler frelst i den globale vekkelse. Vi har begynt å telle ned en ny milliard. Den har nådd Østeuropa. Der er 90% av befolkningen nå i Russland som i hvert fall tror på Gud. Og det er begynnelsen på alt som er godt. Den må også nå Norge. Og jeg tror at vår allianse av spedalske, den skal begynne å omfatte flere og flere. Sånn at alle henger sammen. Og at vi når Norge med vekkelse og reformasjon. Amen. Ja. Og jeg er jo ganske imponert over hvor langt en rekke, du finner alle sier 100 000 på en god dag, men jeg tror ikke at det er de samme 100 000 hver dag heller. Nei. Fordi at jeg merker veldig godt at fordi at jeg er på Visjon Norge, fordi at vi har forum i dag, så er det Værmannsen som snakker til meg og har sett husker både navn og hvem jeg er. Ja. Og det er ikke fordi at jeg var på Stortinget for 18 år siden. Det er jo nesten 18 år siden. Ikke, ja. Ja, ikke fullt da. Men det er ikke da var jeg kjent fordi at jeg var på alle kanaler. Men nå er jeg fremdeles kjent fordi at jeg er på Visjon Norge. Mm. Og det er i alle fall alle over 40. Mm. Ja. Så det er denne kanalen når langt. Denne kanalen er til velsignelse. Denne kanalen er helt nødvendig for Norge, og jeg tror at uten denne kanalen så hadde vi vært mye verre ute enn vi er. Amen.
Ja, det var jo sånn med altså, verden, og så ser jo på dette her. Og jeg synes jo da kulturredaktøren i Aftenposten, Frank Rossavik, han er jo en SV-er, og ikke akkurat så kristen. Men han uttalte jo det, at vi trodde at mørke Bedehusland nå var over, skrev han, husker jeg. Men så dukket det opp som troll i eske noe på 2000-tallet. Og det var da denne konservative avisen Norge i dag. Og da Visjon Norge. Og det ser jo vi da som et kompliment, kan du si, at da våre på en måte antikristelige krefter da sier det at, hør her, at vi dukket opp da som trolleske, det er jo ikke riktig. Vi er ikke noe troll, vi. Nei. Men de ser oss kanskje som trolleske. Men halleluja, vi er der, og det som er en kjensgjerning, som selvfølgelig alle sier, det er jo det at den største kirken i Norge er jo alle hjemmesitterne. Ja. Det er den største forsamlingen, ja, da i Norge. Og selv om da kirkene tømmes for folk, de har jo sin spesielle situasjon at kirken har blitt politisert, og folk ønsker ikke å gå i kirken for å høre på klima eller på homo greiene og det hele det der. Så da blir de heller hjemme, og så tømmes kirkene. Men takk og lov, vi fyller da denne TV-kirka vår hver dag til 150 000 mennesker, og så vet vi det at ok, vi tror det at det er vekkelse og reformasjon på gang. Amen. Amen. Så tusen takk, Finale, for at du da har trodd, altså, takk og lov. Du er jo gift med en prest, Anita. Ja. Hvis det, jeg gifter meg med en prest. Men det var ikke lenge før han var redaktør. Da. Nei. Men du kom jo fra en gudfryktig Lestatian familie, ikke sant? Ja, da. Og så kom du bort til da, denne 20-gutten her. Fra Laksevåg. Fra Laksevåg. Ja, men jeg lette etter en som jeg alltid kunne snakke med. Ja. Det var der jeg tenkte at jeg må finne en mann som jeg kan diskutere med, og som gjerne kan mene litt annerledes enn meg også, men han kan jo da bli overbevist, sant? Og så tenkte jeg at jeg må ha en som om 10 år, at jeg ikke hadde oppdaget hele han om 10 år, sant? Altså at han aldri måtte bli tom. Det var det jeg lette etter, og akkurat da fant jeg. Det var mye mer som var med på Lasse, men dette fant jeg. Og dere har jo da ubært rike frukter i både i ekteskapet, familien deres, og ikke minst dette med da Norge i dag. Men som du sa, at du trodde jo at han ville gå konkurs. Ja, når at han ikke måtte finne på å starte Norge i dag, og det var jo flere da viktige kristne. Hun hadde konsultert Arild Edvardsen også. Ja. De hadde hatt en hel passiar om det på vei ned til Østerbo. Ja, for Arild Edvardsen, han advarte meg sterkt om å ikke sette huset vårt i pant og ikke gå med på det. Og da var det sikkert et godt råd. Og jeg er jo økonom, sant? Så jeg kan jo legge sammen, og dette var jo et umulig prosjekt, altså. Punkt om finale, så var jo det sånn menneskelig sett. Men jeg vet at Gud er underets Gud. Ja. Så jeg sa jo da til han allerede da at jeg skjønner at du må dette. Vi går konkurs, beklager om å si det. Vi går konkurs, men jeg vet at, du må det, så jeg skal støtte deg. Da sa jeg. Husker du det? Ja. Husker du det? Ja. Jeg husker det veldig godt. Og det er jo klart det at sånne varsler skal en jo ta litt alvorlig. Ja. Men det var en grei deal det, altså. Vi gikk for det, for vi trodde Gud ville det. Amen. Vi hadde et kall. Amen. Og så var det det at vi hadde en Gud
som sørget for det. Mm. Og igjen må jeg jo si at jeg føler det samme som dere med Norge i dag-familien, så dere føler med Visjon Norge-familien. Mm. Alle de fantastiske menneskene ute der. De mange små som ga sine mindre beløp, så ble en enorm støtte. Mm. Og noen av de som hadde mye, så ga store beløp. Jeg blir aldri ferdig med å forundre meg over det. Og takke for det. Mm. Det vil prege meg til mitt siste øyeblikk. Og så er det jo sånn, vet du, at vårt siste øyeblikk, det kommer egentlig ikke alle, for the winner takes it all. Altså, for meg er livet Kristus og døden en vinning. Så da går vi jo til mye mer. Amen. Tusen takk for det dere gjør, og for at vi kan stå sammen. Og det må jeg si at når det gjelder Norge i dag, så ser jeg aldri at dere henger ut andre kristne, som da disse andre kristne avisene holder på med, og henger ut kristne. Det skal dere ha all ære for, at dere forsvarer de kristne, dere står opp for de som blir hengt av de kristne. Så tusen takk for det. Dere er bare utifra dere er ekte israelitter, må jeg si, uten da svik. Det er bare tusen takk. Du vet, vi får lov å være uenige i sak. Ja. Og der må vi av og til ha litt sterke meninger for det viktige spørsmål. Men vi skal ikke være nedlatende om personer. De er hellige. Mm. De er elsket av Gud. Og så er det jo det at Jesus sier i Johannes 17 at han vil at alle skal være ett. Alle kristne, dere skal være ett. Ja. Som er kristne, sånn at verden skal komme til tro. For vi gjør det, altså de blir jo frelst på grunn av Jesus, ikke på grunn av oss. Vi må se på oss, de må se på Jesus. Men vi gjør det litt lettere for dem hvis vi står sammen om noe. Og der er dere et fantastisk eksempel. Det må jeg si. Og takk også for at du er med da i styret i Visjon Norge. Og at du kan jobbe da sammen med en ekstrem herlighetsteolog. Det er en stor ære og ekstremt herlig. Tusen takk skal dere ha. Da skal vi... Jeg får lov å gi dere disse blomstene, for Anita har brukt en hel time på å finne de i Drammen. Ja, kjære. Jeg vet ikke om det er lov å gjøre det sånn, men hvis vi legger de her på kanten... Legg dem. Jeg synes du kan legge dem. Legg dem. Så kan alle se hvor fine de er, og når de har lagt det sånn, så har jeg jo en lov til å ta i dem. Ja. Fra Norge i dag til Visjon Norge. Ja, vi har sprit. Vi har sprit på det her. Ja. Tusen takk til dere. Da skal vi få Jostein og Mangor som synger og spiller her. Til den stad jeg er på vandring, snart så har jeg målet nå. Evigheten da begynner, som av Jesus jeg har fått. Det er nåde over nåde, større enn alt annet er. Og på evighetens trende skal jeg stå. Full av
ja det roper halleluja, priset være Herrens navn. Han som var, som er, som kom, han skal stille verdens sang. Skal jeg stå i hvite klær, og jeg ønsker ham velkommen på mitt hjerte. Elsker ham, jeg har kjent hans sterke armer da han i sin fall. Det er nåde over nåde, større enn alt annet er. Og i frihetens strende skal jeg stå i hvite klær. Kun en sender en lille hilsen her fra Danmark til Vision Norge. Det er en glæde for mig at få lov til at sige tillykke med de 18 år og Guds velsignelse fremover. Jeg havde den glæde at få lov til at besøge Vision Norge sidste år, sidste sommer, og talte på en konference og blev sat ind og så i alt arbejdet. Og det er virkelig fantastisk at se, hvad Gud har gjort, og hvad alle folkene bag Vision Norge har gjort. Så jeg vil bare alle, som støtter, alle, som er med, alle frivillige, alle ansatte, jeg vil bare ønske jer Guds allerrigeste velsignelse for det, I gør. I når rigtig langt ud, også til Danmark, selvom der ikke er nogen decideret tv-kanal her, så over de sociale netværk, så er der utrolig mange, som følger med om hvad der sker, og lytter til forkyndelsen og oplever Guds indgriben på grund af, at budskabet når ud til dem. Så endnu en gang må Gud velsigne Vision Norge fantastisk, og mange år fremover være med til at ekspandere og bringe det fantastiske budskab til hele Skandinavien. Må Gud velsigne jer. Ja, vi er glad for at vi også når ut til masse Danmark, og mange i Danmark ser på oss, og det var Jørn Hyllegård, som også kommer og preker på vår camp-meeting. Satt du født på Danmark da? Ja, nei, men vi jobber med saken.
Det som er herlig, det er jo også alle på Færøyene som ser på Visjon Norge. Alle på Færøyene får inn Visjon Norge. Men vi er jo da 18 år nå, og vi inntar da stadig nye områder. Så se på dette, startet vi da faktisk nå, har vi startet vårt nye prosjekt. Her i studio har jeg Jan Hanvold, og da er det jo bare å si gratulerer med dagen, Jan. Jo, takk, og jeg sender deg gratulasjon videre til alle våre medarbeidere, staben i Visjon Norge, og ikke minst da hele den store Visjon Norge-familien, som har stått med oss da i 18 år, så er dette gjort mulig. Det er fantastisk. For når vi så denne kavalkaden her, første året, det var jo helt åpenbart et trosprosjekt som ble presentert her. Alt det vi gjør har med tro å gjøre. For uten tro så er det umulig å få til noe som helst. Ja. Så det har vi holdt på med da i 18 år, å tro for nye prosjekter og nye ting. Men jeg vet ikke om du kan tenke deg litt som tilbake til det første året der. Er det noe spesielt der i den fasen da som du tenker på? Det var jo mange ting som det å starte en TV-kanal uten da stor erfaring, selv om vi var de første i Europa som startet kristen TV tilbake i 1984, sammen med pastor Hans Bratterud, så er likevel dette å starte en ny 24-timers kanal, det var jo en utfordring. Og vi hadde ikke gjort det før, folka våre hadde ikke gjort det før, så det var jo spennende. Det ble jo da et trosprosjekt, alt det vi satt i gang med, fikk folk involvert i dette, fikk med oss Ludvig og Lise Karlsen, vi fikk med Nordmisjon, Rolf Ruud, som var en gammel emissær i Nordmisjon, som hadde Jesusnett, og Norvald Yri fikk vi jo med oss, vi fikk med oss Emanuel Minos, og en masse andre folk, og vi begynte også med Barnetv, det var noe vi hadde bestemt oss for. Ja, og så fokuset på disse fire søylene, Jan. Ja, det var vårt nye prosjekt som vi kaller Midt på dagen. Og det er jo da at vi har nå 23 DAB-radioer, lokale DAB-radioer, så vi dekker da hele Norge og kjører da denne podcasten fra tirsdag, onsdag, torsdag og fredag, midt på dagen, altså fra 12 til 2 på dagen. Og da kjører vi jo dette da både på radio og da ut på TV. Fra første stund når vi startet Visjon Norge, Inger, så var det jo at vi skulle ha en grasrotkanal. Dette er ikke en kanal for kjendiser og kjendiseri, men dette er for den vanlige mann og kone og folk i gata. Ja. Og så er det jo dette her at vi da vil ha også midt på dagen, så har vi da et program som Trine og jeg har, og det heter Bare si det. Bare si det, du. Og da skal vi ta opp temaer hvor da folk kan ringe inn og si meningen sin på lufta. For eksempel, vi kan ta abortsaken. Ja, nå snakker vi om abort. Ja, noen mener at abort er fosterdrap. Hva mener du om det? Og da får vi mange da sterke, selvfølgelig, reaksjoner på det. Så det er liksom gøy. Da får vi opp temperaturen. Det liker du det? Ja. Ja, for nå har du vært stille lenge. Ja. Og så er det sånn at da får folk egentlig sagt det jeg skulle si. Så jeg slipper å si det, for å si det sånn. Og så har vi selvfølgelig en rød knott da på bordet, så hvis det blir for grovt og sånn, så avbryter vi liksom sendingen. Men på dette blir jo da en grasrotkanal, og det er jo det vi må ha, en slags speakercorner, hvor mann i gata får si meningen sin.
Ikke sant? Det er veldig viktig. Det. De trenger... Det er liksom en trykkoker. Folk går rundt som trykkokere i Norge i dag. Ikke sant? Altså, og de har meninger om korona og nedstengning og så videre. Og så kommer de ikke da til ordet. Og da ønsker vi å gi et tilbud. Bare si det, du. Halleluja, for det at vi har da ytringsfrihet i Norge. Så det er det nyeste prosjektet vårt. Med oss her i studio i kveld så har vi da Leif Inge Sandnes, som er daglig leder i Visjon Norge, og hans kjære kone Marianne Sandnes. Ja, dere har jo vært med helt fra begynnelsen, lenger enn det. Ja, når jeg tenker tilbake igjen, så er det vel... om en uke nå så er det 29 år siden vi begynte å jobbe sammen. Tenkte. Og jeg ser dette som en rød tråd gjennom alt, Visjon Norge og alt som er vært gjort igjen. Ja. Jeg ser på dette som et mandat som er gitt og kommet under forskjellige kledninger. Men Visjon Norge har liksom blitt toget som toget frem. Og som i Sian, så lenge som du har det i det, at du skal trykke fremover, og du har et kall, Jan, som gjør det at du blir dratt inn i det. Du har ikke noe valg. Du er bundet til det, Jan. Så det er din destiny. Hvis ikke du har holdt det, Jan, og begynt å rusle over litt her og litt der, så har det vært bra, da skulle det vært Visjon Norge vært over. Men du kommer ikke til å gjøre det. Vi tror ikke det, Jan. Og vi må ha øya på det som er tingen. Vi vet ikke gjør det. Tro er full visshet. Ja, men det er tro. Det er klart, det var mange som forlot Jesus 570, og Jesus sa, skal også dere gå bort? Og da sa Peter, hvem skal vi gå til? Du har det evige livsens ord. Og når du har opplevd Jesus... Det er ikke noe valg da. Peter kunne ikke gå tilbake til fiskebåten sin. Han hadde blitt merket, han hadde opplevd for mye, for å si det sånn. Så det er jo bare Guds nåde. Men Marianne, du er jo... Altså, du begynte på sekretariatet. Du hadde jobbet som apotektekniker. Begynte sekretariatet, og nå styrer du hele sekretariatet og administrerer, og du holder orden på alle når vi skal ha møter. Det er jo helt fantastisk, og så har du disse månedsmagasinene. Du har veldig oversikt på alt som skjer. Ja, det er vel fordi at det er liksom en del av meg, det ligger i meg på en måte. Så jeg behøver ikke å liksom jobbe for å... For jeg tenker veldig mye systemer og sånn, det er liksom bare sånn det er. Veldig organisatorer. Ja, og derfor så tenkte jeg, når du nevner det med månedsmagasinet, at det er så utrolig mye vi bare gjør i løpet av en måned. Ja. Og så hvorfor ikke... få et sammendrag på det, og så er det så veldig mye planer vi har for neste måned, så vi har lyst til å nevne det. Følg med på kanalen, dette må du få med deg, ikke sant? Og det var det jeg så, at jeg hadde lyst til å gjøre det, og til høsten så er det faktisk 5 år siden jeg startet med det. For du på sekretariatet så får jo du inn alle disse tilbakemeldingene, altså om mennesker som har blitt frelst, og dere ber jo også frelsesbønn der. Folk ringer inn, og du har liksom denne kontakten med da våre seere. Ja, det er akkurat det vi har, og har hatt. Og vi er fullt det. Altså, folk følger jo med, ikke sant? Og opplever ting med, ja, nå var det sånn på Visjon Norge, ja, men vi vil jo være med å støtte, og så er de kjempebegeistret over noe som har skjedd, ikke sant? Og den der gnisten der, det smitter jo over på også. Og så er det alle takkeemnene, det er så veldig mye som skjer fra måned til måned, og de samler opp, og de deler vi. Og så er det takknemligheter for at vi er på oss. Og Inger, du nevnte tidligere at i den tida vi er i nå, altså, det er veldig, veldig mange som sier det, at jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten at vi har hatt kanalen nå. Mm. Det hører jeg stadig, altså. Amen. Ja. Tusen takk altså, for den innsatsen. Takk at dere,
Tack att dere bara står där och är där. Genom allt, ikke sant? Folk kommer, folk går, men dere har stått der hele tiden. Det har aldri vært noe tvil. Aldri, altså, ikke sant? Altså, jeg tror det hadde blitt veldig sjokkert hvis dere bare plutselig hadde bare... altså sånn, dere ville ikke gjort det. Jeg hadde aldri, altså, det ikke mulig. Ikke sant? Altså, en ting at Gud skulle kalle dere et sted, og vi ville vite om det, liksom. Men det der at dere har stått som sånne søyler oppi alt, og det liksom ikke noe tull, ikke sant? Altså, det bare, det bare så jeg må bare si tusen takk for det. Det har vært utrolig viktig. Dere mye mer fantastiske enn dere vet. Og det mange andre vet. Dere virkelig fantastisk ektepar, og dere en fantastisk familie. Nydelige barn, jeg mener herlig med tid. For en familie, for et forbilde dere med barna deres og ektefeller og sånn. Det en virkelig glede og ære å ha dere rundt det. Men da må jeg også si det at ungene våre har vært, særlig jentene, har vært så velsignet til å komme inn i det miljøet og få være med å skape ting. Og det har jo formet dem igjen. Nå glemte du at sønnen din, han har lært det han jobber med. Det sant. Det har lært her. Ja. Sammen med sønnen neste eldste til Jan, så var jo de her som kamera... Og nå jobber den jo fulltid. Ja, sånn det reiser stemmer. Rundt over hele Norge og vært på OL og nede i Korea og andre Russland. Mm. Forskjellige steder. Ja. Så det har jo kommet masse ut av det. Ja, nå er det jo en bursdag som 18 år. Mm. Og jeg bruker å si det at dette en pakt. For mitt vedkommende så det en pakt. Og livet som en billettblokk. Vi løser billetter, men Herren det som løser billetten, og så sier han, nå går veien sånn, nå går veien sånn. Mm. Og det veldig viktig at man ikke skal sitte og holde i noe man ikke skal holde i. Man skal holde i det man skal holde i, der man på enhver tid. Så en dag så skal vi også løse billetten til himmelen. Og som Svein og Kåre brukte å synge, lese billetten til himmelen. Men det ikke i kveld. Det ikke i kveld vi skal gjøre det. I kveld skal vi feire Visjon Norge. Men det bare det at vi må være villige til å ha løse plugger. Og det var vi. Vi reiste ikke fra Molde. Vi reiste til Drammen. Så vi reiste ikke fra nå. Og husk på, det der var bare når vi bestemte oss for å ta familieråd og se på hva skal vi gjøre nå. Og så sier sønnen vår, nei, denne gangen så reiser vi med pappa og flytter. For før så reiste de frem og tilbake. Og vi må være villige til når Herren også sier det at nå har jeg en billett til dere, nå skal dere reise dit, og da reiste vi hit. Og sånn må vi alltid være rede for. Vet du hva, når du sier det, så kjenner jeg for at Gud talte noe til meg på søndagen, når vi hadde møte, eller på TV, og det var akkurat, vet du hva, da talte Gud om at vi får kun lønn for det han ber oss om. Den billetten, som du sier, den billetten han gir til hver enkelt en av oss, den vi ansvarlig for å gå på, enten vi liker det eller ikke. Og da i det så viste Gud meg personer som hadde tatt den, men de likte ikke den billetten. Så de sa, jeg vil heller ta den billetten der, for at jeg liker ikke de personene der, og jeg liker ikke å være her. Så jeg går heller dit. Men vet du hva? Jeg bare, Gud sa, det blir null lønn i himmelen. Og det virkelig tror jeg på. Vet du hva? Altså, vi tror lydighet bedre enn offer, står det i Bibelen. Og derfor noe med trofasthet, det ingenting som større enn det. Og det at det står at det... trofasthet, ikke, den dekker over alle feil. En mengde.
mengde synder, ja. Ikke sant? Så dette her, det der at man holder ut, står fast, er trofast i det man gjør. For til slutt så kommer lønna for det. Og jeg må bare si tusen takk for at dere står, fordi det er så viktig at når stormene har rast, så er dere her likevel. Og Marianne, du kommer og synger, hvordan har du det? Akkurat som, også, fordi ting er veldig tøft, men jeg tenker på hvordan har du det, men du liksom bare er som en sånn klippe, så det er akkurat som ikke det liksom, skjønner du? Så det, liksom, det har vært helt fantastisk støtte. Jeg må bare si det, Marianne, tusen takk så, begge to. Må jeg takke for det. Og som jeg har sagt i alle år, at jeg har en søplebøte, det er Marianne. Så hun gir ikke meg negative mailer eller sånt da. Det, men mindre humor. Der, det skjerper hun meg for. Så jeg tror at alle elsker meg. Alle er så fornøyde med meg. Fordi at Marianne, hun skjermer meg. Ja, alle gjør det. Ja, så tusen takk at dere var med og er med. Amen. Da har vi litt et trall her fra misjonsbefalingen. Ja. Hele misjonsbefalingen er til stede i kveld. Woo! Og da, Jan og Inger, vi vil også på vegne av misjonsbefalingen få si tusen takk og sette utrolig stor pris på dere. Vi har kjøpt en blomsterkvast. Jeg tror bare du bare setter den opp på der, så kan kamera gjerne bare ta et bilde av den. Han er så stor og glad ikke å lufte den, Jan. Så... Og det er en liten hilsen oppi der. Men samtidig så har vi også jeg og Jostein sett oss ned og så har vi lagt en liten sang. For de må jo ha bursdagssang. Det er jo fest. Det er jo fest. Det fant vi på egentlig bare et par timer før vi skulle ned her. Det går ikke, sier Jostein. Jo, det går. Jeg hadde bare den ene skoen på igjen når jeg sto og skrev. Og så er det jo, da for å være helt ærlig da, så er det jo sånn at det er ikke sikkert at alt som er helt korrekt. Det heter vel pinlig korrekt. Men vi får se om vi blir jaget, eller om vi fortsatt får lov å være her. Nå er det lenge siden da startet Visjon Norge. Han hadde kallet til det. Ingen ville bli med Jan i denne visjon. Så Jan tok med seg Inger i denne visjon. Vi vil gratulere. Og stå på i tjeneste for
Jesus i sentrum, så skal vi alle få budskapet på lufta, så folk kan frelse få. Vi vil gratulere og hopper opp og ned. Ja, vi vil gratulere og alle må bli med. 18 år på lufta, hvem hadde trodd på det? Så takk til Jan og Inger at vi får være. Hello, dear apostolic friends, Jan and Inga. We bless God for your lives. We thank God so much for what the Lord has done in these last 18 years. We are celebrating you today along with the whole Christian world, and we thank God for the amazing influence that you guys have been, for the power and influence that you have shown for the kingdom of God across the whole Nordic, Norwegian, Scandinavian, across that whole sphere, all across parts of Russia, Poland, into bits of Southern Europe. We thank God for that apostolic thrust. We bless God for your lives, and we celebrate 18 years of glorious victory over our enemy, the devil. God bless you. We love you. Amen. Congratulations on the diligence, on the determination, on the grit that it all took, and on just keeping on, so that the body of Christ across the entire region could be built up. God bless you and congratulations. Det var fra våre kjære venner i London, amen, som vi er mye sammen med. Med meg her i studio i kveld så har jeg Øyvind Juliussen, leder for den internasjonale kristne ambassade i Jerusalem, en norske avdeling, og vi er så takknemlig, Øyvind, for at vi er, at dere er sendepartner med oss, og gjennom mange år, fra 2005 faktisk, så har vi fått lov til å sende da Løvehyttefesten og Jerusalemsmarsjen. Altså det er liksom høydepunktet på Visjon Norge faktisk i året. Så tusen takk. Gratulerer med dagen, Inger, som jo var her i stad, og Jan, ja, og hele Visjon Norge-familien. Mm. Tusen takk for alt som dere har bidratt med inn i Guds rike i løpet av disse 18 åra. I å forkynne evangeliet, stå opp for Israel og Guds rike i landet vårt. Det er vi veldig takknemlige for. Dere har vært noen skikkelige pionerer. Dere har stått når det har blåst, men dere har holdt fast ved å dele Guds ord og evangeliet rundt omkring. Og det er vi veldig takknemlige for. Så gratulerer så mye med 18-årsdagen. Og takk for at dere er midt i et medielandskap i Norge, hvor veldig store deler av den norske pressen er, for å si det forsiktig, anti-israelske. Man fremstiller Israel som en versting i Midtøsten, og midt i det landskapet, sammen med Norge i dag, så står dere opp og velsigner denne nasjonen og dette folket, og det er vi kjempeglade for. Mm. Og så har vi forventning nå, Dag Øyvind, til å reise til Løvehyttefesten nå til høsten, og sende live igjen fra Jerusalem. Hvordan ligger han her? Vi planlegger i Jerusalem for Løvehyttefest fra rundt 20. september. Mm-hmm. Både en fysisk samling, men også en online-samling. Så
Vi sikter på at det blir en samling til høsten I Jerusalem, endelig. Amen. Ja. Ja, hva den største utfordringen som dere arbeider med nå? Altså, dere jo opptatt av trøst mitt folk. Det jo hovedsaken for den internasjonale kristne ambassade. Og det jo positivt nå at det flere som har flyttet ambassaden sin til Jerusalem, blant annet Kosova. Det jo et mirakel at denne muslimske nye staten I Europa velger da å flytte da altså ambassaden sin til Jerusalem, og så har vi jo USA, og så har vi jo da den Guatemala vel. Det jo fantastisk, men hva deres største utfordring nå? Vi står midt oppi, jeg vet ikke om jeg vil kalle det en utfordring, for det en glede å få lov til å være med på, men vi satser mye inn på å hjelpe jøder hjem til Israel. Mm. I fjor så brakte vi over 3140 jøder hjem til landet, til tross for stengte flyplasser, til tross for koronarestriksjoner og så videre. Men vi opplever et kall for å stå I den tjenesten. Så langt så har vi hjulpet over 700 jøder hjem til Israel nå, så langt hittil I år. Så hjelper vi fattige israelere, ikke minst I kjølevannet av koronapandemien og alle de utfordringene de har brakt med seg I landet. Ja. Mange fattige holocaustoverlevende som vi strekker en hånd ut til. Så vi arbeider på mange arenaer. Og så drømmer vi jo om at det skal være kirker og menigheter over hele verden I alle land som lærer hva Bibelen sier om Israel og det jødiske folket. Og det står vi her I Norge også. Jeg drømmer om å se hundrevis av menigheter I Norge. Kirker og forsamlinger som lærer på søndagsskolen, som underviser ungdommene sine, som har det på bønnemøtene sine, med å velsigne Israel og det jødiske folket. Og det heller ikke mulig uten Gud, men alt mulig for han. Og det handler ikke om at kirkene skal bli Israels menigheter, det ikke det snakket om. Men det skal være en del av det Guds råd som menigheten forkynner og det noe av det vi står midt oppi. Så hva betyr da det at dere nå tilgjengelige på Visjon Norge I denne koronatiden? Vi har massevis av partnere og medlemmer som hører våre programmer, som ser oss, og uansett hvor jeg reiser, uansett hvor jeg I Norge, og jeg har vært mange steder de siste 7-8 årene, så kommer det alltid noen bort til meg som sier, jeg ser deg på Visjon Norge. Eller de sier, jeg synes jeg kjenner deg, og da sier jeg takk for sist, sier jeg. Så for oss så det en fantastisk mulighet til å formidle vårt budskap ut til mennesker, faktisk over hele landet. Og det vi veldig takknemlige for. Amen. Tusen takk, Øyvind, at dere står på, og også en sendepartner her med Visjon Norge. Da skal vi ha et innslag her. Happy birthday, Visjon Norge. Gratulerer med dagen fra Margot og meg her på Listerlandet. Og det så bra, Jan, at du var lydig og hørte fra Gud og våget å handle. Og nå det jo 18 år siden det begynte. Det har vært motvind, sidevind og også tornevær. Men gjennom dette så har det vokst frem, og du har jo en flott stab rundt deg, du og Inger. Og vi takker Gud for å kunne stå med I bønn og tro, og det har for meg også vært mange turer oppover til Drammen. Så en varm hilsen herfra. Og så det jo, jeg må bare si det, jeg var I et bedehus oppe I Trøndelagen for litt over en uke siden. Og den responsen og gleden over Visjon Norge, det var så bra. Så det mange tusener som har blitt frelst, og nettopp denne velsignelsen over Israel. Og så jeg så takknemlig for det som det siste som har kommet inn nå, det fra Sverige, hvor det kommer budskap på arabisk og farsi, og for nå mennesker for evangeliet, det jo Guds kraft til frelse for alle dem som tror. Så nye 18 år og 18 år til, Guds velsignelse og styrke, høsten stor, og vi skal få lov til å være med og samle inn mange I Guds rike. Grattis!
no one else can understand me. When everything I'll do is wrong, you give me hope and consolation. You give me strength to carry on. And you're always there to lend a hand in everything I do. That's the wonder, the wonder. When you smile, the world is brighter. You touch my heart, and I'm a king. Your kiss to me is worth a fortune. Your love for me is everything. I'll guess I never know the reason why you love me as you do. That's the one. Ja, så flott. Tenk å få være med på dette her da. Masse fine folk her i kveld, vet du. Og tusen hjertelig takk til alle dere som gir inn gjennom Kålsenteret. Hjertelig takk. Veldig, veldig flott. Dette jo en takknemlighetskveld, en gledenskveld, en jubelkveld, en kveld full av begeistring. Og ikke minst en stor takk fra hjertene våre til alle dere der ute, og så gir på Vips og SMS i kveld. Så vi er her en time til, så bare fortsett å være med i dette programmet, og vi er i feststemning, vi er i 18-årsstemning, og det er vi så glade og takknemlige for. Vær så god, er du klar, Jan, med flere gjester? Det er vi, vet du. Og som vi sier, at uten fantastiske medarbeidere, så kunne ikke vi gjort det vi gjør. Og med oss her nå, Inger, så har vi Håkon og Kristina Sengsvold. Velkommen skal dere være. Tusen takk. Tusen takk. Ja, og dere bodde jo i Sverige, og du hørte om denne kanalen som var startet. Og da sto jo vi opprådd, og vi trang noen... En tekniker. Da, og så plutselig så dukket du opp fra Sverige. Ja, stasjonen hadde jo vært, eller eksistert i noen måneder, et par måneder. Så ja. Det var 1. juni, så var jeg her da. Så, ja. Så det har vært noen år etter det da. Det har blitt mange år. Ja. Det har vært fantastisk. Og så kom du med Kristina. Men når jeg ser på dere, så tenker jeg jo på Israel. Amen, sier jeg da. Ja, nei, men altså, jeg hadde vel kall til Israel, så når Jan spurte meg, for det først så var det jo en sommerjobb jeg kom for, vikariat. Den ble veldig lang. Ja, og Jan spurte om jeg ville begynne å jobbe her, og så sier jeg, nei, jeg blir ikke her så lenge. Jeg har et kall til å reise til Israel og jobbe med TV der nede. Ja, men du kan vel bli her litt grann da, eller til det legger seg til rette, sier han da. Og det har jeg gjort, og det har lagt seg veldig godt til rette. Ja, Kristina. Mm. Jeg mener, du valgte jo da en nordmann, og vi er jo glad for det at du gjorde det. Ja, det er jeg også faktisk. Jeg tror han redde meg. Nei, men for 18 år siden da var jeg jo på Livsord i Uppsala, og denne mannen var i min cellegruppe, og så jeg var vel ganske glad i han, han var en veldig fin mann. Og så plutselig en dag så sier han, vi var ikke sammen da altså, utan da sier han, jeg har hørt om en tv-stasjon i Norge, det høres veldig interessant ut, for han leste jo med det også. Og jeg tenkte, oh nei, da blir det ikke noe med det. Men så, når han kom tilbake, og så kom han en helg, og så, ja, så ble det, og
Jeg fant ut at jeg trengte en kone, for å si det sånn. Og jeg visste ikke om noe bedre enn Kristine. Og en vi snakket med... Det tror jeg vi er enige om. Ja, vi snakket sammen da, så sa han sånn, jeg har jo kalt til Israel, og det er ikke så lett å finne noen som vil bli med dit. Og så hørte jeg meg selv si, jo, men det kan jeg gjøre. Og så tenkte jeg, hjelp, så får man ikke si. Men i hvert fall så... när vi då blev samman så var det ju ingen tvivel om att jag skulle följa mannen min och till Norge. Så det har varit otroligt spännande. Och du var ju sekretären då till Carl Gustav Severin. Ja, det stämmer. Så en sån morsom evangelist. Och du snackar ju till med russisk. Så det var ju ja. Så och det ska vi ha gjort någonting så må vi då snakke med Kristina. Hun er søsterfikset, for å si det sånn. Altså, du ordner alt, og det er bare så herlig med deg, Kristina. Og så ha deg da som reiseleder til Israel, og koordinere alt med billetter, og legger opp hele turene våre, og står på der, og er den som organiserer alt. Og Håkon er jo den som organiserer, for det syns ikke foran kamera. Nei. Du organiserer jo ofte alle Israels... produksjonene der nede på laget til festen. Ja, det vi gjør der nede. Ja. Ja, så jeg fikk jo... Jeg tror Jan husket at jeg hadde kalt Israel i 2004, for at jeg ble den fotografen, eller teknikeren fra Visjon Norge, som ble med på den første turen som TV-kanalen hadde til Israel. Og der traff vi jo de rette folka som gjorde at vi visste hva vi skulle gjøre for å kunne sende direkte fra Israel, og så gikk det jo slag i slag da, fra 2005 påsken og løvetefesten, og så har det bare fortsatt etter det. Ja, så dere organiserer egentlig hver dere, du alt det vi gjør på lufta direkte og er med på det og planlegger det og reiser ned ganske tidlig for å gjøre det. Mens du sitter hjemme, og så ser du hverandre nesten ikke i Israel når vi er der samtidig. Sånn er det. Jeg står opp klokken 6 og skal ut med gruppa, og da ligger han og sover, for han kom hjem klokken 3 på natten, for at han måtte spise noe etter produksjon. Så kommer jeg hjem, og så vi, hei, hei, og så går han til produksjon, så ser ikke hverandre mange timer der nede. Altså, det er ganske hektisk tid, den produksjonstiden, sånn er det jo bare, men det er en del av livet det også, som ikke jeg ville vært foruten, faktisk. Og som er kanskje grunnen til at dere fortsatt er her, at dere faktisk har den delen at dere kan være, for i og med at du hadde kallet til Israel. Ja, absolutt, så er det jo det da. Og det jeg tenker på, det er hvor sentralt Israel er i Visjon Norge. Det er en av søylene, en av de fire søylene. Og jeg vil bare knytte an litt til det Dag Øyvind snakket om. Han ønsker oss å se mange menigheter som forkynner Guds ord om Israel, om Jerusalem. Og det ligger jo på mitt hjerte også, og derfor så vil jeg bare si det, at denne tiden på Visjon Norge har vært veldig, veldig rik for meg, og for å kunne være en del av denne visjonen om å forkynne Guds ord om Israel og Jerusalem, og viktigheten av det. For jeg tror at det er en hemmelighet. Hvis forsamlingene slutter å forkynne om Israel, så tror jeg altså kraften forsvinner. Og den kraften er vi helt avhengig av for å leve et liv i nær kontakt med Herren. Det er min hellige overbevisning. Og derfor vil jeg også si at det å støtte Visjon Norge, det er også å støtte Israel. Det er en del av pakka. Jeg må bare si at jeg fikk liksom en sånn, ble så opptatt av Israel da. Det var jo fordi når jeg var nyfrelst, så kom Jan Willem van der Homme. Da kom han til den menigheten som jeg var i Skien. Og han bare var, ikke sant, han er sånn passionate, ikke sant, og bare ga, du må dra til Israel, du må ned på løvetefesten, du må ha på buda. Og det var bare sånn, det var bare, vi må velsigne Israel. Det var jo også det den menigheten gjorde, for det var jo også noe som kom fra Ulf Ekman, det var jo en del av den trosbevegelsen da, som var veldig herlig på 90-tallet, ja. Og jeg tenker på, det var jo noe som jeg dyttet på deg på, Jan, for det var jo ikke noe du var opptatt av, for du skulle bare til Østeuropa, du. Østeuropa, og så skulle du til Rodney. Så, ikke sant? Amen.
Men så plutselig så ble du bare Israels frelst, du også? Ja. Så det var når vi satt opp på hytta vår. Og så fikk jeg det fra Herren. De sier next year in Jerusalem. Men jeg sier this year in Jerusalem. Amen. Og uka etterpå så var vi på vei til Israel. Husker du det? Og det var litt morsomt. Altså, da var vi forlova, faktisk. Og så reiste vi rundt hele Israel altså, og var på Løvedefesten. Vi kjørte rundt i full fart. Vi skulle se alt på en gang. Ikke sant? Vi tornadofart. Og så tok jeg et bilde av Jan ved Jordanarva. Og det var litt morsomt. For det har jeg i bildealbumet mitt. Og da skrev jeg, og her direkte fra... Jordan der, og det var litt morsomt, for vi hadde aldri gjort noe direkte i det hele tatt. Vi hadde ikke vært på TV, jeg ante jo ingenting om det i det hele tatt, og han var jo ikke på TV når jeg traff han, så at jeg skrev det var helt sprøtt. Men sånn ble det, blir mye direkte sendinger fra Israel etter det. Vi håper at vi skal det igjen også. Så vi ser Løvehyttefesten da foran oss. Og... I dag så jeg på YouTube en lang video over en time om en som gikk gjennom Jerusalems gater. At det nå var åpnet, folk liksom har begynt å leve igjen og kommet seg ut på gata. Så det ser jo ut som det er håp på fremtid der også. Ja, vi håper jo at denne koronapandemien skal bare ta slutt, og livet skal komme tilbake igjen til normalen hvis det går an da. Men det å komme til Israel, det er noe jeg ser frem til igjen. Amen. Da satser vi på det. Vær med Visjon Norge til Israel. Løvehyttefesten, tid er det, Kristina? Det er rundt den 20. september. Ok. Men, Tror vi at det... Ja. Da er vi klare. Tusen takk for dere har stått med hele denne tida, og Håkon som leder da Israelskanalen. Da setter vi over da til... Du har jo tatt noen verdensrekord, Elvis. Ja, jeg sang i sommer, så sang jeg i 50 timer, 50 minutter, 50 sekunder, og knuste den gamle rekorden med 10 timer. Ok. Det som forundrer meg, det er det at jeg har bare sett at folk imiterer Elvis. Jeg har ikke sett noen John Lennon, for eksempel, eller Paul McCartney, eller Bob Dylan, som går rundt omkring. Men hvorfor tror du det at det er så mange som prøver å ligne da på Elvis? Ja, Elvis var veldig spesiell. Han var jo et ikon. Spesielt utseende, men en utrolig tilstedeværelse, eller utstrålingen han stod der på scenen. Men Elvis hadde noe som de fleste ikke andre hadde. Han hadde faktisk vokst opp i et pinsekirke, og hver gang han sang så var det ekte. Og han fikk ikke Grammy Awards for rock'n'roll, men for how great thou art, he touched me, amazing grace. Når Elvis sang, så ble du helt sånn, som jeg sier, der bor en Elvis i oss alle. Alle ønsker på en måte å ha litt av det der det tøffe Elvis var. Men så er det også de følelsene der. Ja. Det varmen som utstråler. Han var veldig godt menneske. Og når det gjelder den verdensrekorden jeg tok, så brukte jeg egentlig bibelsk prinsipp for å nå målet, nemlig fokusere på målet, ikke noe annet. Amen. Vær så god. He left the splendor of heaven, knowing his destiny. That is love, and the ocean is dry. There's no stars in the sky. When a sparrow can fly. Feeling
he remembered the thief hanging by his side. Then he spoke of love and compassion, and he took him to paradise. Yes, if that isn't love. And the ocean is dry, and there's no stars in the sky. When a sparrow can fly, yes, if that isn't love. Then heaven are myth. There's no feeling like this. If that isn't love, it's got to be love. God bless you. Kjære Inger og Jan, gratulerer så mye med 18 år på lufta. Samtidig ønsker jeg å takke dere så mye for at jeg har fått lov å lage flere sesonger av programserien Veien hjem. Atter en gang, gratulerer med dagen. Ja, det er mange hilsener, og det er klart det som gjør Visjon Norge unikt, det er jo at vi har da mange sendepartnere. Og vi fokuserer selvfølgelig da på Israel, det er veldig viktig. Og vi har vår egen Israelskanal, vi har den internasjonale kristne ambassade, og vi er åpen da for flere. Og med en av våre nye sendepartnere er da Ordet og Israel. Så velkommen til deg, Stig-André Lippert. Velkommen. Du, takk skal du ha. Ja, dere har begynt å lage en del programmer nå. Ja, det har vi. Det begynte jo egentlig i fjor sommer, det, da vi skulle ha sommerstevnet vårt tidlig i august, og så ble ikke det noe av. Så nei, fikk vi kastet oss rundt og sendt en digital sommerkonferanse her på Visjon Norge da, i slutten av august måned. Og det ga mersmak. Ja. Så nå har vi nylig spilt inn en serie på 8 episoder som vi kaller for Israel Guds klokke. Mm-hmm. Som begynte nå på lørdag som var, og så skal det gå utover frem mot sommeren da. Mm. Ord og Israel, hva slags type organisasjon er det? Vi jobber under mottoet evangeliet til jødene og profetordet til menigheten. Så vi fokuserer på de to delene der. Vi ønsker å få evangeliet tilbake til der vi har fått det ifra. Det går jo primært ned til det jødiske folket i Israel, men det omfatter også araberne og de andre som bor der nede. Mm. Og så har vi en tjeneste her hjemme i Norge hvor vi ønsker å nå ut med det profetiske ordet til menigheten Norge. Det er mange som trenger, og vi får lov til å reise rundt over hele landet og forkynne. Vi forkynner jo hele Guds råd, men vi fokuserer primært på det som har med Israel og det profetiske ord og endetiden å gjøre. Da. Og det gjør vi som en tverrkirkelig bevegelse, og det har vi gjort siden 1978. Mm-hmm. Så vi håper å kunne holde på med det i mange år til. Mm-hmm. Hva var det som gjorde at du ble interessert i Israel? Ja, det kan du si. Altså, jeg er jo vokst opp i menighet. Jeg er jo vokst opp i Knoffen, nede i byen her. Så det er ikke så langt unna. Og jeg har fått den kristne troen inn hele sin barnsben av, uten at jeg ble sånn spesielt Israel-interessert av det. Men da jeg begynte å studere innenfor det teologiske sfæren, da, så jeg det at her var det litt forskjellige syn ute og gikk, for å si det sånn. Og så begynte å titte litt på det, og så synes jeg egentlig at det gikk opp ganske greit, at Israel hadde en,
helt naturlig plass i Guds ord og i den kristne troen. Og så jeg vokst opp i De frie venner, da, og der har jo Gordon Tobiasen også vært, en annen reiseforkynner i Ordet og Israel. Og så spurte han meg på et sommersted om jeg kunne tenke meg å engasjere meg litt i ungdomsstyret i Ordet og Israel, og så sa jeg ja til det, og så har det gått derfra, og i dag så er jeg der på fulltid og får lov til å reise land rundt og forkynne og bidra i den daglige driften. Da. Mm. Men da, siden da alt er stengt ned, så er det jo fantastisk da, at det finnes en TV-kanal hvor da dere kan formidle budskapet. Ja, det er tungt å være reiseforkynner når landet er stengt ned. Ja. Da stopper det litt opp, men vi ser på muligheten for å nå ut med budskapet vårt på andre måter, og der har jo Visjon Norge vært en åpen dør for oss der, så det ser vi veldig positivt på, og det er vi veldig glad for, og nå når vi jo egentlig ut i hele landet. Dette er jo den største prekestolen i Norge. Ja. Så vi er veldig glad for den muligheten, og det tror jeg vi gjør lurt i å fortsette med også, selv om vi kan forhåpentligvis da reise rundt i kirker og bedhus fra høsten av, eller når det måtte bli. Mm. Ja, hva er liksom deres store utfordringer akkurat nå? Med det med Israel og disse tingene, som du ser det. Nei, altså utfordringen er jo egentlig å nå ut med dette budskapet her, og det å kunne formidle det på en måte sånn at den kristne menigheten hører på budskapet. Da. Altså for at, ja, vi når inn mange plasser, men det er også flere steder hvor de ikke vil ha noe med oss å gjøre, og det synes jeg er forunderlig. Så vi bruker de mulighetene vi har og får, og så håper vi at dette sagt men sikkert skal bli større og bredere, og dette her, det er noe som alle menigheter i Norge trenger å høre, for dette her er en mangelvare i forkynnelsen. Det som har med Israel og profetord å gjøre, det burde vært en helt naturlig preken på søndagsmøtet. Som Dag Øyvind også sa i stad, det er ikke bare det vi skal forkynne, men det er en sentral del av budskapet vårt, og når du tar bort den, da får man det vi kaller en dominoeffekt, og så forsvinner egentlig mye annet også, selv om man gjerne tviholder på det. Så ja. Så får vi finne en måte å gjøre det på. Det er kjempebra, Stig André Lippert, for det at du kom, og også for det at dere er også vår nye sendepartner her på Visjon Norge. Tusen takk skal du ha. Ja, da skal vi ha et innslag igjen. Vi har jo mange hilsener som kommer fra ulike folk her, så vi er så takknemlige for alle som står med oss. Ja, da er det en glede å gratulere Visjon Norge med 18 år. Det er jo fantastisk. Tenk å ha holdt ut i 18 år og skal skape program, skal få inn økonomien. Det er mange ting som skal passes på, det vet jeg selv, i for å drive med menighetsarbeid. Så gratulerer med 18 fantastiske år, og ønsker at det skal bli mange nye gode år. Natten smulmer
mørke vår verden snøres inn. Det søker trenge gjennom til hjerte, sjel og sin. Men prise Gud vi eier, åndens kraft og seier. Ære vær Jesu Kristi navn. Det vi må bare synge det alle. Ære vær Jesu navn. Oh, ære vær Jesu navn. For det navn må alle onde makter falle. En stjerne her så klar. Det de frelste sjeler. Og tenk så underbar. I skrøpelighet vi eier åndens kraft og seier. Ære vær Jesu Kristi navn. Norge, familjen. Tänk att ni firar 18 år. Tänk så många år, men ändå så lite i det här eviga perspektivet. Men under dessa 18 år så har ni välsignat hela Skandinavien. Tack Jan Handvold, tack underbara människor, underbara medarbetare på Vision Norge, att ni lyssnar till Guds ande, Guds tilltal och gå i tro. Ni har gått verkligen före oss allihopa, och Vision Sverige, vi familjen här i Sverige, vi vill säga stort, stort grattis till 18 år verksamma i Norden och speciellt Norge. Tänk hur många människor ni har välsignat. Så många människor som tittar på kanalen, så många partners som är med och stödjer. Och jag vill också uppmana många, många fler att vara med. Och när Jesu evangelium predikas så ska vi vara med och stödja det. Så tack så mycket för alla dessa 18 år. Vi blickar framåt tillsammans med Vision Sverige. Härifrån från Sverige så vi vill bara hela familjen säga stort, stort grattis och Gud välsigna er allihopa. Hej då! Ja. Det var Soran det, som også da lager da program på kroatisk. Og det er vi de eneste som gjør. For å få dette til å gå rundt, så er medarbeidere dyrebare.
en del år siden så traff jeg en av våre partnere utenfor da Visjon Norge. Og han var fra Romsdalen. Og han spurte, hvordan går det nå på Visjon Norge? Sa han. Jo, sier jeg, nå går det veldig bra, for da har vi fått en sunnmøring som økonomileder. Og da kunne ikke han dyse han romstølingen, så han sa, du, vet du hvorfor det er så mange kristne på Sunnmøre? Nei, sier jeg, det har jeg egentlig ikke tenkt på. Jo, du skjønner, nåden er gratis. Så det er stadig fight. Og vi er så glad for det at vi har da en sunnmøring. Levi Hansen, velkommen skal du være. Tusen takk for den jobben som du gjør som økonomileder på Visjon Norge. Takk for det. Ja. Hvor lenge har du vært med oss nå? Nei, jeg har ikke vært der i 18 år, men det er i 7 år. 7 år, ja. Ja. Amen. Han trenger en skikkelig klapp for det. Fordi at det er jo sånn at vi bruker jo da penger, mens da Levi er den som står på og så holder orden og skal betale ut dette her. Og det er jo en interessant jobb du har, men utfordrende. Ja, men jeg alltid elsker å jobbe med tall og med økonomi og ting der, så ja. Det ligger naturlig for meg. Ja. Mer naturlig enn å være foran kamera eller bak kamera. Ja. Så klart det har vært utfordrende år. Noen år har vi hatt overskudd, og andre år med overskudd og underskudd litt om hverandre. Mm-hmm. Så jeg så litt på det i løpet av de 7 siste årene, da, så har vi hatt 4 år med overskudd og 3 år med underskudd. Mm-hmm. Og summen av det så har vi hatt 8 millioner i overskudd de siste 7 årene. Mm-hmm. Og det har vi blant annet fått brukt til å investere i det nye TV-bygget det vi har nå. Mm-hmm. Det fikk vi da kjøpe uten å ta opp noe lån. Mm-hmm. Og ja, ellers så er det vi så på det som er litt morsomt å leke litt med tall også, er at når et år slutter, altså det er et oddetall, da ser jeg det året jeg har vært der, da har vi gått med overskudd. Mm-hmm. I fjor gikk vi med underskudd, men i år slutter det på 1 som er et oddetall, så jeg tror på at da skal vi gå med overskudd. Ja, men det er bra. Ja, Levi, det er jo alt det vi holder på med er jo egentlig bønnesvar. Uten bønn og uten troen på Gud, så hadde du ikke gått. Nei, det er så mange som ser på kanalen, som ber for kanalen rundt omkring i hele Norge. Vi har seere der i alle fylker, og jeg tror i de aller, aller fleste kommunene også. Ja. Det ser vi når vi ser hvor gavene kommer fra, så er det spredt ut av hele Norge. Ja, det er og fantastisk. Og fra Sverige, og fra Danmark, og fra Færøyene, og så har vi hatt noen fra Finland også. Mm-hmm. Og noen fra Israel som bor der, er det også kommet gave fra. Ja, hvor mye betyr dette her at vi har alle disse partnerne? Og da, ikke minst også da, folk som har en avtalerkilo? Det er så klart, uten partneren og de gaveinntektene så har det vært umulig å drive den TV-kanalen her. Fordi at vi lever ikke av på en måte TV-reklame og ikke støtte fra staten som en del andre TV-kanaler gjør. Vi er avhengig av gave fra den som ser på kanalen. Mm. Og den som kan være med å støtte fast beløp i måneden, det gjør at det er mer forutsigbart. Mm. Men takk og lov, uansett om du gir fast i måneden eller er sporadisk, så i hvert fall Gud sørger for at jeg har fått søve godt de siste årene. Ja. Selv om jeg vet en del sagt, jeg er glad jeg ikke er i dine sko. Men jeg har gjerne sagt at jeg er glad jeg ikke er i sko til den som har sagt det også, for at vi har ulike tjenester. Ja. Mm. Og så er det spennende tider, for det er klart det er utvikling på TV. Mm. Og jeg så litt på nettsider fra Medie Norge, så går vi tilbake til når jeg var 10 år, i 1985, mm. så hadde vi bare én norsk riksdekkende kanal i Norge. Det var NRK, ja. Som hadde monopol. Ja. Kom vi til litt i 1992,
så hadde vi fire kanaler i Norge da, som var riksdekkende. NRK, TV 2, TV 3 og TV Norge. Hoppet vi til 2003, når Visjon Norge startet opp, så var det seks riksdekkende kanaler. Går vi til 2010, så var det økt til 20. Wow. Og da ble Visjon Norge også inkludert som en riksdekkende kanal. Og i fjor, i 2020, så er det siste tallet her, da var vi 28 norske riksdekkende kanaler. Så vi ser at det her er gått stadig oppover. Og det kommer til å komme flere kanaler i fremtiden også. Ja. Og da er jo nettopp dette så viktig som vi snakker om hele tiden, Levi. Det er jo nå nye grupper å nå ut av med budskapet på sosiale medier, apper og radio, og kombinere alle disse tingene her. Fordi TV-hverdagen til folk forandrer seg fra vanlig TV til da nettet og web og app og Facebook og alle disse sosiale mediene. Ja, og jeg tror også det med nisjekanal kan være også i fremtiden. Nå er det lettere å først ha noen få kanaler, så det er lettere å bygge videre på det med den teknologien som vi har i dag. For kanal nummer to koster mye mindre enn første kanalen, og kanal nummer tre så blir det enda rimeligere. Ja. Så liksom, det behovet ser i Norge nå, når det har vært stengt ned i siste året, at mange mener at de ikke har hatt møte, eller hatt noen få møte, for barn, lite kristne samlinger. Så tenk om vi hadde en 24-timers, eller i hvert fall på dagtid, da, en kanal kun for kristen barnetv, for eksempel. En for ungdomstv. Kanskje vi hadde en kristen musikkkanal. Men klart, for å få det til, så trenger han flere inntekter og flere støttepartnere. Nå koster det høye kostnader på kanskje rundt 90 millioner vi har hatt de siste årene. Men vi trenger ikke 90 millioner for å starte en kanal til. Kanskje vi kan klare det med 6 millioner. Så klarer vi å ha en kanal 24 timer i døgnet, eller at det er tilgjengelig på internett. Så mulighetene er der, men vi trenger da at det er flere som er med å dra lasse. Det er det vi gjør. Takk for det du gjør og bidrar med, som gjør at jula da går rundt. Amen. Da har vi et innslag igjen her. Hello, Vision Norge family. I congratulate you for the 18th anniversary of the Vision Norge TV channel. I praise God for the founders of this amazing ministry, Pastor Jan Hanwald and his dear wife, Inger. You have received the divine vision, and 18 years ago, you decided to start the walk of faith out of the comfort zone, and with God, you made the big dream a wonderful reality. I really appreciate you, Pastor Jan, that for all these years, you've kept Jesus central and his gospel as your number one priority. There is nothing more important than the salvation of sinners through Christ. Driven by your evangelistic spirit, you've said yes to God's call to the Republic of Moldova, to the poorest, unsaved nation of Europe. Together, in Moldova, we led multitudes of souls to Christ and have planted new churches. Vision Norge TV channel serves as a godly tool for mobilizing the generous people of Norway and Nordic countries, and that enabled us to feed the hungry, help the poor, and build the orphanage, build the elderly home, the disabled youth center, and the excellent Christian school. There are countless changed lives, and on behalf of those people, I express my heartfelt gratitude for your great vision and faithful work. Thank you for including Moldova in your heart, passion, and in your practical ministry. Thank you for investing with us and helping Philadelphia Church make a difference and build the kingdom of God. I express my love and special regard to Vision Norge leadership team and staff, and to all lovely people that are part of Vision Norge family. I'm wishing you God's best, good health, and divine open doors forward. May God bless you really. Ingen
sur. Ingen är så härlig som han. Han är den som tillger mina synder. Ingen härlig och god. Och så ser vi att ingen, vi singer, ingen är så skön som Jesus. Og gratulerer dere med at barnet Visjon Norge som ble født ja, i deres sammenheng og som nå er blitt voksen har bursdag. Da har jeg også lyst til å bruke et lite bilde. I Bibelen i Lukas, i Matteus 13 så står det slik i vers 3: Se, en såmann gikk ut for å så. Bildet som hele tiden kommer frem og ofte i Bibelen, det er jordbruk. Og det som skjer når, når noen driver et gårdsbruk, eller jordbruk. Da er det altså at noen pløyer opp jorda og sår den til. Og såkornet i denne sammenheng, det er Guds ord. Det er Bibelen, det er evangeliet om alt det Jesus har gjort for oss. Og jorda, det er da alle hjerter, menneskehjerter. Noe som er spesielt når bonden sår, det er at han sår jorda, sår seden i jorda, i molla. Og den, han ser ikke mer til denne såkornet, til dette såkornet. Så det ligger der i molla, inntil det plutselig spirer og gror fram. Slik er det med Guds ord. Og der står det altså i Jeremia, så står det slik: Jeg våker over mitt ord, så det skaper hva det nevner. Og så har jeg lyst til å lese noe
väldigt fint. Och när jag gör detta så är det för att sätta tjänsten som dock har stått in i den sammanhängen som jag syns är väldigt viktig. I Jesaja 55:9-11 står det slik: "För som himmelen är högre än jorden, slik är mina vägar högre än deras vägar, och mina tankar högre än deras tankar. Ja, liksom regn och snön faller från himmelen och icke vänder tillbaka dit, men vannar jorden och får den till att bära och gro, så den ger såkorn till såmannen och bröd till den som äter. Slik skall mitt ord vara. Det som går ut av min mun, det skall icke vända tomt tillbaka till mig, men det skall göra det jag vill och ha framgång med allt som jag sänder det till." Så är det slik att det ordet som dere har sådd genom TV-kanalen i alla dessa år, det skall han våka över så det skapar vad det nämner. Så har jag lyst till att säga något. När jag reser runt om i Norge så möter jag många städer människor som sitter och ser på det som bringas ut genom Vision Norge. Det är på många måter så är det inte så otroligt många möjligheter som de har på ensamma städer runt om i landet vårt. Och där har jag mött någon som säger: "Vi tackar Gud för att vi får nog höra något i vart fall genom Vision Norge." Så Gud alena våker över ordet så det skapar vad det nämner. Det ska bli spännande att komma fram en gång och få vara tillsammans med Jesus och alla de som blev vunnet vid de olika tjänster som olika människor hade i Guds vingård. Gud välsigne docka. Ja, amen. Steinar Harila, han är en fantastisk broder som bara rörer ditt hjärta. Hans omsorg för de fattiga i Ryssland och hans kärlek också till Israel. Så vi bara tackar det fällskapet vi har med Steinar. Ja, och så då är vi ju glada för det, Inger, att vi också har då vi har ju haft någon TV-ledare för, och då vi skulle ha en ny TV-ledare. Så kom han, hade sparat det bästa till slut. Ja, så han hade sparat det bästa till slut. Och det är klart att då Gaudet Mitros från Kairo, ja, som fick kall då Gud till att bli missionär i Norge. Och du sökte visum om det. Alltså på den norska ambassaden i Egypt, och då skrev du att du skulle vara missionär. Kristen missionär. Ja, kristen missionär, och det hade de aldrig hört om att något reiste som kristen missionär. De sa det går inte, hvis det är en imam vi kan ge dig visum en gång. Ja. Men kristen missionär, vi trenger inte det, för i Norge är det kristen. Ja. Men vi trenger imam, like muslimska missionärer, då kan vi få visum fort. Ja. Men det kunde inte förändra tro där och då. Så jag måste bara behålla mig till tro att hvis jag kom till Norge, då Gud må fixa visum. Ja. Och det skedde. Amen. Och så blev du norsk. Amen. Vi har giftat dig med din kära kone och har fått barn och etablerat. Och så trang vi långt att hjälpa oss med barnetv. Det var Leif Inge som drog han in. Ja. Rätt och slett. Ja. Och jag var lite skeptisk. Jag hade var Per Helge och Frosken som var på i Israel barnetv. Ja. Var väl det för nej, ja, det nej. Det var julkalender först, ja, med Per Helge och Frosken, ja, och så var det, så jag var väldigt skeptisk då, så alltså, vad slags förhåll du hade till Israel, för jag syns inte du verkar väldigt begeistrad för det heller. Ja. Och det och så men det är, men det, du växte ju in i det du också. Ja, det är en annan historia, men Gud det förändrade min tro med från erstattningsteologi till att älska Israel, ja, på en dramatisk andlig måte. Mm. Och det så när jag kom till Norge, jag var allerede frälst, Israel frälst allerede, ja, men det skedde före jag kom till Vision Norge. Ja. Jo, för det är ju så att det är ju inte bara muslimer i dessa länder som hatar Israel, också då de ortodoxa kristna och de
koptiske og sånn, de har jo da erstatningsteologien. Ja, mest av evangeliske kristne i Midtøsten, de er de alle døpt inn i erstatningsteologi. Nettopp. Så du må bli døpt igjen. Så derfor når du kom da til Norge og møtte kristne da som støttet Israel, så ble det et problem for deg. Ja, det var det. Men nå er det nå. Ja, jeg nå er det på, nå. Jeg bare tenker på det som er veldig herlig med Gaudet, Jan. Og det er jo at du er jo veldig visionær. Du er veldig visionær, og du setter i gang ting, og du bare drar ting i gang. Jan sier til deg, nå setter du i gang, og nå bare jobber du med Visjon Sverige, og så bare jobber du med Visjon Sverige med barnetv, ikke sant? Altså, du går fullt og helt for egen maskin og eget driv. Ingen bør sette, altså, du får et klarsignal, og så bare løper du med det. Det er godt jeg sier at det er fantastisk å være i Visjon Norge og jobbe med dere, fordi det er mye prosjekt, og bare dere kjører ting, og så jeg føler at det er en teamarbeid, men det er veldig takknemlig at vi får alle de muligheter til å utvikle ting, til å gjøre ting, bare en idé og en visjon, og utvikle seg til en virkelighet. Og så samtidig, jeg må si at den team vi har i Visjon Norge, nå vi har internasjonalt stab, vi har nesten 10 forskjellige nasjoner inni den lille TV-Visjon Norge-avdeling på TV, og det er fantastisk. Fra Iran, fra Albania, fra Egypt, fra Kanada, fra England, fra USA, fra Nederland, fra Sverige. Så det er fantastisk, det visjon som Gud og Filippine, så det er utrolig, og altså at vi får alltid det som er umulig gjennom Guds hjelp, det blir mulig. Så den dedikasjon og visjoner en etter en etter en, den siste vi snakket om, den DAB-radio, den live TV, så det er alltid noe nytt, så evangeliet kan gå ut, og så vi preker evangeliet på 6 forskjellige språk, ikke bare norsk, ikke bare svensk, ikke bare engelsk, arabisk og farsi, og også kroatsk og også spansk, så vi har 6 forskjellige språk som vi preker evangeliet over Skandinavia. Ja. Det er fantastisk. Og folk ser på webben vår over egentlig hele verden. Vi bare så på de siste 12 måneder at vi dekker hele kartet, kanskje 3-4 land som vi ikke har sett vårt web-tv. Men alle land har vært gjennom web-tv, og bare siste året vi har 3 millioner hits som har vært gjennom i vår web-tv. Med 3,500 programmer på nettet gratis tilgjengelig for alle kan se på, når du vil og hvor du vil. Fantastisk. Så det er fantastisk. Så gi Gaudet en herlig, herlig klapp her. Takk skal du ha, Gaudet, at du står på. Det er bare fantastisk, altså. Så da har vi jo fått... Men ikke noe med det, men han er ikke en sånn temperamentsfull Midtøsten-person. Han er jo så fredfull og full av visdom. Kanskje, jeg har aldri sett han irritert. Ja, jo, han kan tenne. Ja. Det var hemmelig med til meg. Ja, men det er klart. Sånn er det. Ja da. Amen, vi er åpne, og det går kule varmt. Halleluja. Vi er rett frem, og det... Det... Men han er veldig rolig. Ja. Han blåser ut på andre måter. Ja. Han bare lager nye ting. Nettopp. Men vi har jo fått en herlig kake her, fra, hvis du ser den. Der har vi, den må vi vise bedre frem, tror jeg. Altså, ja, du må vise den i. Kan noen komme og hjelpe meg? Nei, det går kanskje ikke. Vi må jo løfte det opp litt. Vi må løfte det. Der, ja, sånn. Se der, det er herlig, og det er fra Mjøndalens bakeri og konditori. Altså, de har de beste bakvarene her i distriktet, og vi er der hele tiden og handler ferske bakvarer, og de bruker ekte saker. Amen. Takk skal du ha, Gaudet. Da går vi inn i det 19. året nå. Halleluja, med forventning. Og da har vi Elvis sammen med Jostein og misjonsbefalingen her. Vær så god. Å store Gud, når jeg i verden ved ditt ord. Se universet med
de mange baner og vet at liv oppholdes ved ditt ord. Then sings my soul. Vi er da selvfølgelig hanen som vekker Norge. Som du ser her, så har vi en hane hvis du får med den. Kykeliky, sa hanen i Drammen. Men jeg heter jo Hanevold, ikke sant? Og kommer da fra Skoger og Hanevold kirke. Amen. Så vi vil være da denne hanen som er oppe av alle kirkespir rundt omkring, så er det en hane oppe som vekker da folket, og det er nettopp det vi er. Vi er en hane som da vekker folket med halleluja-rop. Da avslutter vi da festen her i kveld. Neste år så håper vi at vi kan invitere masse, masse gjester her. Men vi er i alle fall på lufta. 24 timer i døgnet, takket være den store Visjon Norge-familien, hele staben, alle, gi dere en herlig, herlig klapp her, Inger. Tusen, tusen takk. Da får ikke vi delt denne kaka med deg, men Gud vil signe deg. Vær så god, takk for det at dere kom. Jostein, misjonsbefalingen, og da Kjell Elvis. Better.